Kjære klimakontakter, administrative ledere og politikere i Viken, velkommen til klimakonferansen 2022 og til Norges største klimanettverk. Mitt navn Ruth Astrid Sæther, og jeg har fått gleden av å skulle lede også i år den første dagen av denne to-dagers konferansen. En konferanse som da i regi av Klimaviken, og som i år arrangeres i samarbeid med og med støtte fra Miljødirektoratet og DFØ. Noen har kanskje lagt merke til at det noen kameraer her. De foretar et opptak av konferansen, og det vil bli lagt ut en Vimeo-lenke i etterkant, så det altså ikke noen direkte streaming som foregår nå. Vi jo i Drammen i år, og vi befinner oss i dag i et hotell som tar sine energi- og miljøforpliktelser på alvor. De ISO-sertifisert innen miljøledelse, 14001 for de som inne i standardiseringen, og de har en BREEAM in Use-sertifisering. Og det betyr, mine gode venner, at også dere som her blir bedt om å være bevisst på hvilket fotavtrykk dere legger igjen. Tenk litt på det. Så da blir dere blant annet oppfordret til å kildesortere mens dere her, og det dere kan kildesortere plast, papir og restavfall. Litt sånn praktisk videre, toaletter, det finnes da liksom ut her og i området litt bak baren der hvor det is og kaffe og sånt. Og dere kan også ta heisen ned i minus en hvis dere opplever at det kø her ute. Og så oppfordrer jeg dere til å gjøre dere kjent med redningsveiene. Her det altså fire nødutganger fra denne salen. Skulle alarmen mot formodning gå? For det ikke planlagt noen øvelser her, hverken i dag eller i morgen, så det bare å gå rolig ut, og så har vi en brandvakt på stedet, og det Gerd, jeg har ikke sett Gerd i dag, men jeg tror du her. Der Gerd, i blå skjorte, så da det liksom, hun har gul vest, hvis det skulle skje noe, kom til å være liksom, roen selv, bare følg henne i tilfelle. Og så har dere sikkert lagt merke til at dette hotellet som i, og som har fått tilnavnet Brunosten her i byen, og dere skjønner hvorfor når dere ser den utenfra, ganske nytt. Og nybygging det også noe som kjennetegner Drammen om dagen, eller rettere sagt, nybygging og byutvikling har egentlig preget byen lenge. Elvebyen Drammen har en visjon om å være et godt sted å leve. Og i tillegg så vet jeg at kommunen med ordfører Monica Myhrvold Berg i spissen gjerne vil at Drammen også skal bli Norges grønneste kommune. Sikkert et par andre byer og kommuner som ønsker seg den titelen, men det kanskje nettopp litt sunn konkurranse vi trenger for å ta disse viktige stegene framover mot lavutslippssamfunnet. Hvilke steg som Drammen klar for og i ferd med å ta, det tipper jeg vi straks skal få lov til å høre litt om, når Monica nå skal ønske velkommen til sin by. Men jeg vil også dere ønske henne velkommen opp på scenen med en god applaus, Monica Myhrvold Berg. Takk skal du ha. Det liksom det nytt at det damer som leder, tror jeg, for jeg får alltid sånn her, jeg har lite lommer, så hvis du lurer på hva jeg går og bærer på, så det rett og slett for at dere skal høre meg at jeg går med den i handa. Men kjære alle sammen, det så stor glede for meg som ordfører her i Drammen til å ønske dere alle velkommen til klimakonferanse, og ikke minst velkommen til Drammen. Som dere alle sikkert godt kjent med, så ble vi en ny kommune. Jeg liker å være tydelig på det at vi en ny kommune, som ble etablert 1. januar i 2020 etter sammenslåing av de tre kommunene Svelvik, Nedre Eiker og Drammen kommune. Drammen jo Norges 7. største kommune med over 100 000 innbyggere, og vi den nest største kommunen i Viken. Så liker jeg også å si det og ta med at vi også landets 6. største byområde etter Oslo, Bergen, Stavanger, Trondheim og Kristiansand. Men Drammen, vi ingen rik kommune. Men vi har immer store ambisjoner. Og vi hørte jo akkurat at vi har blant annet ambisjoner om å bli Norges grønneste kommune. Og jeg har blitt sagt så mange ganger til at det grenser på mye møllerstrandere tar. Men jeg har da aldri hørt noen som sier at man skal bli nest størst i viset hvis man skal ha en ambisjon. Det ikke veldig ambisjøst, så det å sette at man skal bli grønnest synes jeg en god ambisjon. Og hvis andre også ønsker det samme, så tenker jeg at vi kommer til å dra oss fram sammen. Så dette ikke tomme ord, men vi jobber godt og effektivt med dette hver eneste dag, og det gir også resultater.
Nylig så åpnet jeg et helt nytt skolebygg på Brandenge her I Drammen. Miljøfokus har preget dette prosjektet fra start til mål. Bygningen den oppført I limtre, og oppvarmingen skjer ved at det hentes varme fra grunnen. Da møbler og inventar skulle kjøpes inn, var det en selvfølge å stille krav om at alt var svanmerket. Så jeg var veldig stolt da jeg var der på åpning, og sa at alt av møbler som der rett og slett gjenbruk, selv om det så fantastisk nytt og flott ut. Nylig så mottet jeg også på vegne av Drammen kommune Svanemerkets miljøpris. Det var fordi vi konsekvent etterspør tjenester med krav til lave klimaavtrykk. Man må tørre å ta sterke og tydelige politiske avgjørelser som gjør at innkjøp også kan stå på de riktige kravene. Så det var med stor stolthet at jeg kunne motta den prisen. Vi oppmuntrer bedrifter til å velge bærekraftige løsninger. Og vi stimulerer til kompetanseutvikling, innovasjon og grønt skifte, både gjennom egne virksomheter og I dialog med næringslivet. Vi gjør innkjøp I størst mulig grad lokalt, en kritisk og miljøbevisst innkjøper, og da vet vi hva vi får, og vi kan hele tiden oppfordre til bærekraftige tjenester og ikke minst leveranser. Gjennom dette så oppfatter nok mange av oss som en krevende kunde. Vi går bevisst for miljømerkte varer og tjenester, og med det skaper vi ringvirkninger I hele regionen. Når dere ser, I dag ser dere rundt, så ser dere en by I sterk endring. Ja, bysentrum minner om en byggeplass. Jeg har litt for vane å si at hvis du ser gravmaskiner og heisekraner, så det positivt. Bybrua, pulsåret mellom Bragernes og Strømse revet og vil snart gjenoppstå. Der kan jeg også fortelle at alt, store deler av det materialet og det som var av den brua gjenbruk på andre siden på Bragernes for nemlig å heve opp den siden, så vi bruker alt på nytt. Jernbanestasjonen den bygges om, ny jernbane kommer I gangavstand fra universitetet og nytt sykehus reiser seg. Om 5 år så vi I en helt annen by, men den reisen har vi alt begynt på. Samtidig så fortsetter vi jobbe for en ny byvekstavtale og tenker klimavennlig og grønt hele tiden. Og jeg kan love den sittende regjeringen at vi kommer ikke til å gi oss på de byvekstavtaleforhandlingene. Jeg håper dere alle får litt tid til å se dere om I Drammen. Dere vil oppleve en by I transformasjon, og kanskje så blir dere også inspirert. Her på Strømse det verneverdige hus fra seilskutetiden på 1600- og 1700-tallet som vi tar vare på. Dere midt I det området, der bak her og videre rundt, så bruk tida hvis dere får fri til å spasere og se. Samtidig som vi rigger byen og regionhovedstaden for fremtiden, blant annet gjennom områdesatsningen akkurat her på Strømse som dere nå. Så lykke til, en innholdsrik konferanse, og velkommen til Grønne Drammen. Tusen takk skal du ha, Monica. Jeg synes du la inn en veldig god søknad for den titelen Norges grønste kommune, og ja, det noen her som kommer til å få lov til å få en egen omvisning I byen ettermiddag. Jeg vet ikke hvor mange, men jeg vet at det en god del. Før jeg introduserer neste innleder, så har jeg lyst til å oppfordre dere I publikum til å delta aktivt gjennom dagen ved å stille spørsmål og kommentere til innledere og til panelsamtalen som vi skal ha I ettermiddag. Og for at alle skal ha lik mulighet til å delta og til å stille spørsmål, så gjør vi det digitalt. Og nå ser jeg at det en del som begynner å finne frem mobilen, det et veldig godt tegn. Her oppe så står det da en URL, slido.com. Kanskje noen av dere som har appen allerede. Da kan dere åpne den, og så skriver dere klima 2022, det dagens kode. Veldig enkelt å huske. Og så var det sånn da at man har holdt på litt sånn teknisk for å få dette til å funke I dag. Men ja, kommer tilbake igjen til det. Når dere nå kommer inn her, så vil dere se et forum hvor det per nå ikke ligger noen ting. Det står bare type your question. Der kan dere legge ned et spørsmål og få cirka Twitter-lengde. Så kommer på en måte det geniale med Slido. Hvis du kommer inn og ser at noen allerede har stilt noe som ligner på det du hadde tenkt å spørre om, I stedet for at du skriver omtrent det samme spørsmålet en gang til, bruker tid på det, og jeg må bruke tid på å lese 2 omtrent likelydende spørsmål, så klikker du heller på like på det som allerede ligger der. Jo flere likes et spørsmål får, desto høyere opp på lista kommer det, I alle fall hvis jeg holder på knappen popular, most popular questions,
Og det øker sannsynligheten for at jeg får stilt spørsmål til rette vedkommende. Og apropos det, skriv gjerne hvem dere stiller spørsmål til, hvis det for eksempel I panelsamtalen, og så videre. Og jeg tenker at ja, jeg venter spent på spørsmål fra dere underveis. Så det den neste funksjonen som Slido har, som jeg hadde håpet at vi skulle få til å funke I dag, men som jeg litt sånn usikre på. Og jeg tror ikke at vi får den til å funke rent sånn på skjerm, men hvis dere ser fanen til høyre, så står det polls. Og det altså avstemninger. Så hvis dere klikker på den nå, Martin skal gjøre den aktiv, der ja. Så kommer det opp et spørsmål. Hvor jobber du hen? Jeg har nemlig lyst til å bli litt kjent med dere her nå. Og helst så skulle jeg jo hatt dette her på skjerm men, og resultatene, men det får vi da altså ikke helt til. Men alle som inne, de kan se resultatene fyke opp og ned her nå. Og foreløpig, så ja, nå det 45 stykker som har svart. 64% av de kommunalt ansatte. Og så det ingen fylkespolitikere her enda. Nei vel? Jeg vet ikke hva jeg skal tenke om det. Fylkeskommunen jo definitivt aktivt til stede I arbeidet, men det ikke uventet at det en stor andel av kommunalt ansatte. Og det antar jeg ganske mange klimakontakter, og så det administrative ledere. Så langt, ingen overraskelser her. Men jeg har et par spørsmål til. Dere med? Folk litt sånn, dere har akkurat spist lunsj, akkurat møtt hverandre og sånn. Men hvis dere med, så tenker jeg, yes, jeg ser noen som nikker, da blir jeg veldig glad. Så neste spørsmål hvordan kom du deg hit I dag? Og så tenker mange, ja, men altså, jeg tok bil, jeg kjørte tog, jeg har gått, jeg har syklet. Velg svaralternativet som representerer den lengste distansen du har gjort med det transportmiddelet. Hvis du for eksempel kjørte bilen din fra Veggli til Kongsberg I dag tidlig, og satte fra deg bilen der og tok toget ned hit, så antar jeg at avstanden fra Kongsberg til Drammen litt lengre, og da det tog som det rette alternativet. Da kan dere begynne å svare. Det nesten ingen som har svart. Det var veldig rart. Åja, jeg har ikke svart. Jeg må også svare. Der skal vi se. Sånn, hei. Over halvparten har tatt tog. Det faktisk veldig bra. Bil 31% foreløpig. Nå det altså 89 stykker som har svart. Det en såpass stor andel at jeg antar det for å være representativt. Det betyr, mine venner, at dere langt bedre I dag I alle fall enn det reisevaneundersøkelsen tilsier for 2021. For der det nemlig sånn at over halvparten av oss drar av gårde I transport mest I bil. Enten at vi kjører selv, over 50% gjør det, og 10% passasjerer. Men her altså, 55% på tog, I love it, fordi kollektivt bare på 7% for nordmenn flest. Så det skal dere være stolte av. Veldig bra. En liten applaus til dere selv for det. Yay! Det ingen som har flyttet eller tatt helikopter, det også interessant å se. Heller ingen som har tatt båt, så det passer ganske greit. Ok, siste spørsmålet som jeg har lyst til å stille dere I dag, og her forventer jeg at dere kommer bedre ut enn nordmenn flest. Kildesorterer du? Og her det altså da bare tre svaralternativer. Ja, nei, på vei. Og de som på vei, da tenker jeg at de kildesorterer litt, men kanskje ikke alt. De har litt dårlig samvittighet for at de ikke skyldte den lille plastposen, men hevende restavfallet. Da du blant de, så klikker du på den. Oi, oi, oi. 94% har svart, og for de som ikke på slidene nå, vet dere hva svaret Det 100% ja. Ja, det fantastisk. Dere kildesorterer. Nydelig. Da har dere gode muligheter for å gjøre en god jobb på hotellet her I dag. Det var veldig gøy å se. Da har dere skjønt Slido. 94 av dere jo på der, så bare bruk det gjennom dagen. Ok, da skal vi dykke inn I programmet, folkens, og da klikker jeg frem dit. Fordi hva det som, eller hvordan sikrer vi et sosialt rettferdig lavutslippssamfunn? Hvordan sikrer vi en sosialt rettferdig omstilling? Det hovedtema for programmet I dag, og aller først tenkte man at det kunne være greit å få en liten innføring I hva som menes med en sosialt rettferdig omstilling. Og dernest få noen perspektiver på hva det kommer til å bety I praksis for Vikens 51 kommuner. Og den som skal gi oss dette overordnede bildet, det Tanja Winther, som står klar her borte. Hun leder et forskningssenter for miljøvennlig energi, altså et FME, Include, som tilknyttet Universitetet I Oslo, og de har flere samarbeidspartnere. Og stikkord for det de jobber med der blant annet inkluderende prosesser og nære samarbeid mellom forskning, offentlig, privat og frivillig sektor.
Og det høres jo ganske tilforlatelig ut. Men så enkelt det nok ikke alltid, tenker jeg. For når I prosessene bør innbyggerne involveres? Hvordan oppnår man sosial aksept for tøffe klimatiltak? Og hvilket grep det som sikrer, eller hvilke kanskje til og med, grep det som sikrer en rettferdig fordeling av både byrder og goder? Og hvem den egentlig som bestemmer til syvende og sist? Tanja står klar, og nå har dere jo lært å bruke slider, så om dere har spørsmål til henne, så stiller dere de altså inne på Klima 2022. Men med det så skal jeg ta med telefonen min og gå av scenen og overlate ord og scenen til Tanja Winther. Gina, en god applaus. Tusen takk. Ja, det en kjempestor glede å få lov til å komme hit. Jeg ikke den blant Include-forskerne som har jobbet mest med kommuner, men jeg var en gang ansatt I Energi Norge og traff veldig mye folk fra hele Norge ansatt I akkurat den sektoren. Så denne forsamlingen her minner litt om den type samlinger som veldig viktig for fagmiljøet innad I sånne nettverk som vi har her. Og jeg veldig åpen, jeg tenker også først og fremst her også for å lære, jeg skal fortelle om Include og hva vi noen smakebiter av det, men jeg også veldig opptatt av å lytte resten av denne dagen og gjerne snakke med folk I pauser og svare på spørsmål via appen her. Så jeg var opprinnelig sivilingeniør og ble antropolog, så jeg en sånn energiantropolog egentlig selv, så det der jeg har mitt hovedfokus I forskningen. Men jeg da så heldig å få lov å lede Include, som et forskningssenter som har fått finansiering I 8 år fra Norges forskningsråd, og som også finansieres av partnerne. Jeg skal vise hvem de Men målet vårt altså da å fremskaffe kritisk kunnskap, så vi samfunnsforskere som ser på utvikling med et kritisk blikk. Det betyr at vi egentlig tar miljøsaken, både klima og naturkrisen, den stiller vi ikke spørsmålstegn ved, og heller ikke sosial rettferdighet, men egentlig stiller vi oss kritiske til alle mulige andre typer teser, så undersøker dem. Men vi skal også gi anbefalinger da, til hvordan vi kan oppnå en rettferdig omstilling. Så vi skal ikke bare observere, notere oss hva som skjer, og så levere en rapport, men vi skal også være bidragsytere inn til å prøve å skape endring. Og jeg har med et bilde her både fra en by som Oslo, og et annet type miljø, og vi tar som utgangspunkt ikke at at alt skal gjøres på lik måte overalt, så konteksten kjempeviktig. Så heller kanskje starte med spørsmålet, hvordan kan vi skape attraktive, gode lokalsamfunn hvor det godt å bo? Og da gitt disse krisene som finnes, hvordan kan vi klare det og fortsatt lage det attraktivt og godt å være? I stedet for å bli for teknologioptimistiske kanskje, eller kun tenke på økonomi for Norge nasjonalt, så det konteksten her som viktig for oss. Så da vi startet Include, vi argumenterte da for hvorfor vi trenger et senter som dette. Og da det akutte problemet, det betyr miljø I to forstand hvertfall, altså klima og naturkrisen. Nå vet vi altså 69% av dyrene har forsvunnet siden 70-tallet. Så naturkrisen må vi heller ikke glemme, selv om klima alltid viktig selvfølgelig. Men det akutt, og det haster. Og så har vi fått sosiale bevegelser, ikke sant? Både de som da nå prøver å ruske I at de voksne må gjøre noe med saken, og også vi har hatt protester I Norge også lenge mot tiltak. Så dette med at bevegelsene kommer, det kanskje på tide at det faktisk gjør, men politikerne innser jo også mer og mer at vi må ha, for at løsningene skal være effektive, så vil det at de sosialt aksepterte være veldig viktig for å få folk med på lag. Så man kan argumentere for hvorfor da vi trenger kunnskap om de sosiale prosessene her fra pragmatiske hensyn. Vi har ikke tid til å feile, vi må ha med folk. Altså trenger vi kunnskap om folk. Men for oss det kanskje vel så viktig å tenke på rettferdighet litt mer grunnleggende. For hva det egentlig som rettferdig? Det vil jo alltid avhenge av et ståsted. Så hvis man tenker på hvem ingen har tatt oppvasket hjemme og familien begynner å diskutere hvem det sin tur, så kan man tenke seg at forskjellige medlemmer kan ha forskjellig syn på hva som rettferdig, hvem som skal gjøre det neste gang. Det vil alltid være avhengig av ståsted. Og vi kan se at naturen kanskje den som dårligst representert I prosessene som pågår nå. Altså hvis man tenker naturen har en egenverdi, hvem som egentlig forsvarer rettighetene der? Og fremtidige generasjoner på samme måte. Man kan også tenke, fordi det et etisk perspektiv som også tar det globale hensynet, altså globale perspektivet, materialene, selv om det fint med solceller, så kommer de materialene fra et sted fra. Hvordan det å jobbe der? Hva skjer med naturen der hvor det utvinnes? Sånn at prøve å se hele kjeden I disse kjeder av teknologier som vi avhengig av.
Så når vi da har valgt energi- og miljørettferdighet, så betyr det at vi ser egentlig systematisk på tre dimensjoner I alle typer tiltak, politikk, hva som nå gjøres på energi, miljø og klimasiden. Og det egentlig, hvis du husker den gamle Aftenposten hadde sånn, hvem, hva, hvor, så stiller vi egentlig sånn, hvem, hva, hvordan, måten å huske det på. Så hvordan det disse godene og byrdene fordeles? Det kan være mellom grupper I samfunnet, det kan være mellom geografiske områder, det kan være også mellom nivåer på styring. Altså her vi egentlig opptatt av alle dimensjoner I hvordan det kan fordeles. Og hvem det som anerkjennes? Et godt eksempel på manglende anerkjennelse var jo denne, da Fosendommen kom og viste at det samiske miljøet ikke var hensyntatt I Fosenutbyggingen av vindkraften. De dømte jo mot utbygging her, altså, og de var heller ikke tatt med på I prosess. Og de snakket selv om at de ble invitert til noen lunsjmøter, men det finnes brødskiver og sånn, men de følte ikke egentlig at deres interesser var anerkjent som en del av det. Så hvem som anerkjennes viktig, og så det hvordan, hvem det som bestemmer, altså beslutningsprosessene, hvem det som der, ikke nødvendigvis alltid sånn direkte deltakelse, men hvis interesser representert når noe besluttes. Så alle disse tre henger jo tett sammen, men det en måte egentlig for å løse opp og systematisere litt dimensjonene. Så vi vet ikke på forhånd selv som forskere hva rettferdig, men vi vil se etter disse dimensjonene for å prøve å få med mer kunnskap opp hvordan dette kan fordele seg. Og så det jo opp til politiske miljøer å ta beslutninger på hvordan ting bør gjøres, selvfølgelig. Så jeg tenkte å gi to eksempler. Det ene her en rapport som rett rundt hjørnet som jeg tenker vil interessere mange. Vi jobber jo tett med både, jeg skal vise listen over parter, men med Lillestrøm og Ulensaker partner I Include, og her det et sommerprosjekt som under Sigrid Stokstad, hun jurist, hun har et prosjekt som heter Medvirkning, og her det en liten del av dette, hvor hun har gått inn og sett på hvem det som I Lillestrøm og Ulensaker kommune, hvem bestemmer hvor det går buss. Og så hvis man vet litt om dette, så det sikkert svaret ofte Ruter eller Viken, ikke sant? Men hun har sett på da hvordan folk som bor I de grisgrendte periferiene av disse kommunene, I hvilken grad deres perspektiver tas inn når man bestemmer man skal gjøre sentrum bilfritt og hvor skal bussen gå. Og det forhandlinger her mellom kommunen og fylkeskommunen og Ruter selv. Så vi tror at man kan lære mye bare å gå inn I enkelttilfeller sånn, også for å kanskje lære hvordan bildet kan være på andre steder. Så det noe med forholdet mellom nivåer her som viktig. Et annet eksempel energifattigdom, så vi har akkurat fått et nytt prosjekt innenfor Include familien på dette som da et voksende problem. Vi kan kalle det et negativt gode, og da vil vi igjen spørre, og dette et illustrasjonsfoto, så denne damen ikke her eksponert, hun illustrerer for oss. Men da igjen det hvem, hva, hvordan, altså, og hvordan det problemet fordeler seg I befolkning, hvem rammet av det, hva konsekvensene, og hvilke tas hensyn til eller ignoreres I utforming av politikk og forvaltning I forvaltningen, og hvordan tas beslutninger. Og her, dette typisk et sånt eksempel hvor man egentlig må se på tvers av, eller på kryss av flere sektorer for egentlig å få et godt bilde både på hvorfor problemet oppstår og hva som kan gjøres. Det var en studie som viste at bostøtteordningen virker ikke for de energifattige I Norge. Det noe med hvordan disse tingene faller sammen. Mens energiforsyningen, når vi snakker med nettselskapet, sånn, så sier de nei, de sosiale aspektene, det må NAV og andre ta seg av. Vi jobber med strøm. Så det veldig viktig med tverrsektorielle. Og nå litt grann sånn hes, det fordi jeg var på en veldig, veldig morsom korhelg. Så vi har ikke bare sunget, men snakket veldig høyt og langt utover kvelden. Så litt rusten. Så, og vi skal ha et lunsjseminar om dette temaet her akkurat, rettferdige strømpriser og støtteordninger 25. november, som alle velkommen til å være med på. Bare for å si at vi har en slags orden, vi har jo masse prosjekter, over 40 prosjekter, over 80 personer som involvert, så dette stort. Men vi prøver da, sånn som dette nevnt med hvor går det buss, det typisk hører til flernivåstyringen og fleksibel samforvaltning. Som en del av kommunen som endringsaktør. Så denne arbeidspakken vår her, som vi kaller det, jo veldig viktig I denne sammenheng. Mens energi på dette området her, men vi vil også da se på tvers hvordan dette henger sammen. Så har vi da partnere, vi har 23 av dem nå. Jeg blinket av de som angår kommuner eller fylkeskommuner, så det på en måte Viken her nede, og så det Troms og Tromsø oppe, som våre to de vi blinket ut først. Men her det heller ikke noen tette skott, og vi har jo veldig godt samarbeid. Vi har også med KS med som partner her, som representerer mange andre kommuner. Så det ingen, selv om man ikke på denne listen, så det heller ingen grunn til ikke ta kontakt og inngå I samarbeid. Dette veldig åpne kanaler.
og Viken og Bærum, Viken og Asker og Hurdal har sittet I vårt styre og har veldig, vi har veldig, veldig nytte av den nære kontakten I tillegg til de enkelte prosjektene. Så her forskergruppen, masse flotte folk, I tillegg det 13 PhD-studenter nå, så denne muligheten til å ha et FME, et sånt senter-tanke, gjør jo at vi får jobbe på en helt annen sånn, både grundighet, tverrfaglig og langsiktig. Så her en annen måte å representere oss på, nå nærmer jeg meg slutten, men det for å vise, her en slags, dette reelle forbindelser, altså det de rosa partnere, dere ser Viken her med på veldig mange prosjekter som de blå. Så klimabudsjett, masse prosjekter og mange folk, og en prosjektleder fra oss på hver av disse. Også noen prosjekter som ledes av partnerne selv. Da det nettsiden vår. Jeg vil anbefale dere å se på litt på denne, altså melde seg på nyhetsbrev og publikasjoner og mediebidrag. Det veldig lett fin oversikt der. Vi har også laget med en ny serie som heter Resultater og anbefalinger, som sånn to sider med oppsummering fra hvert prosjekt, også før de helt ferdige, men som en måte å kommunisere ut resultatene raskt på. Og så dere så kanskje at et av punktene for kommunens arbeid, hvordan vi jobber med kommuner, da dette med institusjonalisering. Hvordan jobber kommunen selv med miljø, som jo også vi nå blir bedt om å gjøre når vi deltar på konferansen her. Så her et glimt fra, vi hadde nettopp en forskerkonferanse I Durham I England, Nord-England. Så da dro vi 12 stykker på tur med toget. For å komme oss dit. Det ble over 5000 kilometer, og det tok 5 dager I stedet for en sviptur over. Men det vi lærte, vi gjorde dette av miljøhensyn. Vi har en kjempestreng miljøstrategi selv, som vi har pålagt oss selv. Men vi trodde vi gjorde det av miljømessig hensyn. Men hvis man virkelig skal bli godt kjent som forskergruppe, så det virkelig anbefalt å ta en sånn tur. Så kan det gjøre litt vondt I knene, og man plutselig må løpe, og det blir toget går ikke likt som planlagt, og sånn, så jeg sliter litt med kneet fortsatt, men det var det verdt. Og nå før jul så skal vi ha en rengjøring, og der også alle partnere, også hvis andre vil være med på det, det handler om en stor rengjøring før jul, som jo veldig viktig, det har vi jo lært. Og den skal ikke være så veldig fysisk, den blir nemlig digital, så her skal vi rydde opp I innbokser, filer, filmer, prøve å redusere fotavtrykket også digitalt. Det var det jeg hadde. Her et bilde fra workshop som vi hadde før vi startet opp, og vi gleder oss til å se folk fysisk igjen videre. Så takk for meg. Tusen takk, Tanja. Du må jo bli igjen her litt, fordi jeg har jo lyst til å høre litt om litt sånn konkret for den gjengen som her. Fordi når du snakker om at du ikke ser på liksom, hvem det som bestemmer, kom hit da, så vi kan se det. Du tar det veldig godt I lyset på scenen. Når man snakker om hvem som bestemmer og hvem som blir hørt og så videre. Hvis du kan gå litt I dybden på det bussen, den sommerstudien I år. Hva var liksom funnene der? Gikk det på at de som var ute I de grisgrendte strøkene, de hadde ingenting de skulle ha sagt, eller hvordan funket det? Ja, altså hun finner egentlig at man har kanskje, altså kommunene jo, veiene ofte kommunale, mens bussen skal planlegges for ruters busstilbud, det som viktig å få frem, sånn at av og til så blir det, hun snakker om at det blir ikke, det ikke mekanismer for å få, for å høre de som bor I grisgrendte strøk, sånn at det behovet de har for bil, det gjelder jo stort sett bil der hvor det ikke går buss, her må man ha bil. Sånn at det hverken mekanismer inn for å få inn perspektivene til de befolkningen fra de kantene, men også det forholdet mellom kommunene, at mekanismer for også at kommunen selv kan være med og bestemme mer, mindre, I mindre grad der. Så ruter og fylke har mer makt. Men dette jo et case, og hun hadde begrenset utvalg og sånn, og dette heller ikke mitt forskningsfelt, men det med Sigrid gjør, altså Sigrid Stokstad, hvor dette en bit av det, de ser også på hvordan folkevalgte, og det en rapport ute, hvordan folkevalgte tenker om det med miljø, hvor hennes konklusjon det lettere å snakke om klima I byen enn på bygda. Hvorfor det? Nei, det må du spørre henne om. Men det kan kanskje handle om at man snakker om at byer kan fortettes, og de fortettes mer også, at det I seg selv oppleves som et klimatiltak, eller? Ja, så kanskje det busscaset egentlig viser at når man I sentrale strøk, og det handler jo om det Oslo sentralt, eller om det kommunen sentralt, når man lager premissene for hele diskusjonen, hvorfor det bilfritt sentrum som blir det viktige, hvorfor tenker man ikke med en gang, hva slags transportbehov har ulike deler av vår befolkning, og hvordan kan vi få til det på en miljømessig måte. Så
så det litt en men også som farlig med hensyn til polarisering som vi har sett I europeiske studier ikke sant? Så ser at fordi man fokuserer så veldig på man satser, man investerer I byen for å gjøre den miljøvennlig for der det jo mange folk så går det utover til slutt også altså helse, satsingen, investeringen I driftsdistriktene og da får du også motstand mot klimatiltak så Magne Flemmen, en sosiolog viste jo også at ordene bare å nevne ordet klima eller miljø I visse miljøer typisk de som ja, med lav kulturell kapital og økonomisk kapital man kan si de som drar på harrihandel sånn, det var et sånt bilde av hvem de kan være okay. men de at det blir en rød klut det blir en rød klut, men hvis man snakker om natur ja. Så det en helt annen dialog ja. Det samme som Hege finner hvis du begynner å snakke om reduksjon å være vegetarianer på bygda så blir det rød klut med en gang men hvis du snakker om, skal vi gå tilbake til det nivået på kjøttforbruk som vi hadde i Norge på 60-tallet så folk ja. Mye mer med Så det handler litt om innpakning og kommunikasjon også. Men det jo en forskjell på å bli hørt og faktisk få lov til å være med å bestemme. Hvordan den dynamikken der? Altså, for du snakker om at det jo mange forskjellige nivåer her hele veien. Ser dere noe på det? Og bare for å trekke et eksempel da. Vindkraft på land. Det jo blitt veldig omdiskutert. Og det mange I vindkraftbransjen som sier at det sånn før og etter 1. April 2019. Hvor man da la frem dette kartet her kan man ha vindkraft på land I Norge og det ble furore og all vindkraftutbygging ble jo stoppet det var liksom konsekvensen av det tror dere forskerne ved Include at hvis folk hadde vært liksom litt mer med på den reisen og fikk en bedre begrunnelse for hvorfor vindkraft på land klima, energi, miljømessig fornuftig hvis man kan finne gode argumenter for det at det ville vært mindre motstand mot vindkraft på landet? Litt ledende spørsmål. Jeg tror nemlig ikke det nok. Fordi mye av hvorfor kommunene skiftet standpunkt I den saken, det handlet veldig mye om at for det første at vindmøllene ble mye større enn de var planlagt først. Så kommunene sa ja, og så blir det egentlig det større prosjektet enn de trodde. Og så har det veldig mye om eierskapet til hvem eier disse ressursene. At det private. Hvem tjener på det? Ja. Så ikke den vanlige delingen av fordelen vi har vært vant til med vannkraft med hvor lokalbefolkning og staten får en bedre får mer utbytte av det. Så det handler veldig mye mer sånn kvalitativt det har skjedd noe kvalitativ endring I den prosessen. Det var ikke bare sånn plutselig snudde de men man fikk dette kartet som også ble veldig veldig provoserende. Men man kan også spørre hvorfor skal man bygge vindkraft I de mest nydelige naturer der hvor vi har litt natur igjen, ikke sant? Hvorfor bygger man tenker man ikke heller nærmere folk hvor det allerede utbygget? Samme med solenergi, det har ikke vært en satsning, men der kan man tenke seg at takene bør brygge, der har vi allerede bygget ut. Så at vi alltid har den der og hvordan vi kan spare, redusere. Ikke minst. Vi kommer ikke unna det. Ja. Her det et spørsmål som faktisk følger litt opp det som vi akkurat snakket om. Altså, noen ganger så vil man jo ikke få gjennomslag for sine behov eller ideer, selv om man har blitt hørt. Hvordan skiller man på dette under tema anerkjennelse? Ja, som for eksempel det samiske perspektivet. For eksempel. Altså, hvordan man skiller mellom de som... Hva var det spørsmålet? Altså, man vil ikke få gjennomslag for sine behov eller ideer, selv om man har blitt hørt. Så du har jo på en måte hatt... Stemmen din har blitt hørt, og så... ble det en bestemmelse som gikk mot det du egentlig ville. Ja, og det kommer egentlig aldri unna at det interessekonflikter alltid. Så det vi tenker at hvis vi bare klarer å finne ut at det det noen som aldri ble hørt, man holdt på her og hadde noen prosess med noen, men det var noen som aldri ble hørt, så bare det å få de perspektivene og lete etter de som kan komme til å lide negativt, altså få negative følger av ting, så hvis vi får belyst det med innsikt, så kanskje noen andre som tar beslutningen ser at her det flere som må ta hensyn til. Vi tror ikke at direkte representasjon alltid bra. Og jeg har jobbet med utviklingsland og hvordan deltagende utviklingsprosesser overhovedet ikke alltid løsningen for at det skal bli rettferdig. At noen må representere også de interessene inn I prosessene. Ja. Et siste spørsmål til deg her, Tanja. Hvis en kommune, og dette kommer du til å sette pris på, hvis en kommune ønsker å jobbe med noe av det Include forsker på, hvordan kan de få hjelp fra Include? Bli med som partner, eller finnes det andre måter? Ja, men det finnes mange måter. Kom til oss. Vi har et årlig årsmøte som også for å kunne ta opp nye medlemmer. Men vi har også, jeg tenker, hvis man også noterer seg denne nettsiden og vet litt hva som foregår, så kan det også være en veldig bra første steg for å se om det kan være relevans. Også det som skjer I praksis at vi ofte det koker ned til at noen kommuner vil være med på det prosjektet. Ja. Så man orker ikke å
følger med på alt som skjer, det alt for mye også. Mm. Men hvis det noen projekter som akkurat så kan gi direkte hjem, for eksempel om man inne I en prosess, og akkurat det tematikken brenner og viktig, så det jo bare å ta kontakt, og vi ikke, ja, man kan være assosierte medlemmer, og det veldig lite formelt. Universitetet I Oslo, altså, tall og vinter. Ja. Det liksom, husker det. Oi, jeg detter jo faktisk inn to spørsmål til. Jeg tar de på tampen, men har faktisk litt tid til det. Ja. Ikke problemet I Norge heller at politiske spørsmål generelt fort blir et spørsmål om enten eller, at det på denne måten blir debatter ofte ødelagt fra starten? Mm. Det blir for mye polarisering, rett og slett. Ja, allerede, og da kanskje det skal starte med også hvordan vi, hvilke ord vi bruker for hva som skal være målet, ikke sant? Gode lokalsamfunn, hva utfordringene på hvert enkelt sted, og hvordan kan man lage løsninger og sammen med folk som gjør at de, blir, at de både forbedrer miljø og lager gode arbeidsplasser og liv for folk. Mm. Så jeg tror veldig, altså mye ligger I sånn retorikk, men egentlig bare, jeg tror også det vi gjør her, at vi stiller noen sånne, for eksempel, hvordan det funksjonshemmede, hva har vært konsekvensen for de som ikke kan gå og de som har autisme og så, I Oslo når man lukker hele indre sentrum for bilbruk. Mm. Så det å bare stille noen sånne spørsmål som bare går I litt sånn uventede, annerledes retninger, så håper vi I hvert fall at det skal bringe nyanser til bordet da. Ja. Tusen takk skal du ha, Tanja. Lykke til videre med arbeidet I FME Include. Og så det ikke umulig at du blir kontaktet av noen av de som sitter her I salen. Da. Gjerne. Takk skal du ha. Takk. Den neste vi skal møte representerer nettopp en av de aktørene med makt som Tanja snakket om, nemlig fylkeskommunen. Anette Lindahl Råkjell, hun fylkesråd for plan, klima og miljø I Viken. Og hun står nå klar for å fortelle oss litt om status for klimaarbeidet I Viken ett år etter forrige konferanse. For det har faktisk skjedd ganske mye siden sist. Senest I dag, tror jeg faktisk, fordi at Anette hun har ledet møte nummer to I styringsgruppa for Klimaviken, og nå kommer liksom løpende inn fra en spørretime, så vidt jeg vet. Og sånn sett så det også en grunn til at Anette liksom ikke var med å åpne konferansen I sted, men du får ta din egen åpning, tenker jeg. Så da sier vi rett og slett, vær så god, Anette Råkjell, ta godt imot deg. Hei alle sammen. Takk for sist, dere som jeg så her I fjor. For ett år siden så hadde vi klimakonferanse og kickoff for Klimaviken. Og nå vi her igjen, samlet for å sette fokus på klimaarbeid I kommunene I Viken, og ikke minst I fylkeskommunen. Klimaviken har allerede vist at samarbeidet mellom kommuner og fylkeskommunen har bært frukter. Arbeidsgruppa og styringsgruppa etablert, og I juni så fikk vi tilsagn fra Klimasats på tre større prosjekter, som bidratt til ekstern finansiering av klimaarbeidet I Viken på ca. 10 millioner kroner over tre år. Og det fører til klimaomstilling ute I kommunene. Ideene den kom allerede fra klimakonferansen I fjor, og søknadene ble utarbeidet I tett samarbeid med kommunene gjennom Klimaviken. Prosjektene som fikk tilsagn vil bidra til å redusere kutt fra blant annet utslipp fra bygg og anlegg, gjennom rådgivning om nullutslipp, bygg og anleggsplasser og til utbyggere. Det vil bidra til å redusere kutt fra utslipp fra veitrafikk, gjennom å tilrettelegge for bildeling, og så, I tillegg til det, biogene klimagassutslipp gjennom videreføring av klimasmart landbruk med utvidelse til også å handle om klimasmart mat. I dag, som ble sagt der, så hadde vi vårt andre styringsgruppemøte I Klimaviken. Vi har vedtatt vårt første handlingsprogram, og vi ser frem til å jobbe med dette videre ut året I år og neste år. Det mange spennende felles tiltak som skal gjennomføres I Klimaviken fremover. Det skal blant annet gjennomføres en satsing på sirkulær økonomi for å stimulere til ombruk, reparasjoner og redusert forbruk. Vi skal også satse på kompetanseheving og sette I gang en ny kursserie om klimaledelse på nyåret. Det også mange forskjellige klimatiltak I vente for kommunene I
Klimaviken, som tillsammans ska leda oss mot ett socialt och rättfärdigt lavutsläppssamfund. Samarbete på klima kommer till att bli ända viktigare framöver, speciellt i ljus av övergången till lavutsläppssamfundet som vi har satt oss mål om ska ske innan 2050. Och så något som många säkert lurer på, vad sker med Klimaviken efter att Viken fylkeskommune ska delas? Det har vi också diskuterat lite på styrningsgruppemöte idag. Jag kan ju säga att det är en stor enighet i styrningsgruppen om att Klimaviken och det samarbete mellan kommuner och fylkeskommuner har en stor mervärde och vi vill gärna fortsätta med det. Men så är det ju sånt att det är dessvärre bara de nya fylkestinga som kan bestämma om Klimaviken-modellen slik den är idag ska vidareföras eller inte. Vi har inledat en diskussion idag. Den fortsätter över jul och är också en diskussion som representanterna från de regionala nätverken tar med sig tillbaka till sina nätverk för att höra om vad de önskar, för exempel med tanke på finansieringsmodell som vi ska diskutera vidare framöver. Men uansett så är jag helt säker på att ett samarbete med kommunerna och fylkeskommunerna på klimaomställning vill fortsätta i en eller annan form och att de nya fylkena gör klokt i att höra på önskene från kommunerna. Klimaviken har visat och visar att denna modellen är nyttig att bygga vidare på också i de tre nya fylkeskommunerna. Och att Viken är delis, det är något vi vet ska ske och vi är nödda att jobba för att klimaarbete och samarbete på tvärs av både kommuner och fylkeskommuner består. Till slut så vill jag bara säga si att jag är stolt att kunna säga si att detta arrangemanget som vi är på nu, det är den första konferensen i regi av Viken fylkeskommune som är blivit miljöfyrtorn certifierat. Det har varit en otrolig spännande process som har gett oss värdefull kunskap om gröna arrangemang i framtiden. Det vill vi ta med oss när vi ska jobba för att arrangemanger genomförs med enda mer bärkraftig på en enda mer bärkraftig måte och bli ett varumärke för Klimaviken och också för fylkeskommunen. Så jag hoppas vi får en fin dag idag och imorgon. Tusen tack, Anette. Alltså apropå det du sa till slut, du måste ju bli stående lite för det finns ju nämligen en dokumentation på att Viken fylkeskommune då har fått här måste man hålla tungan rätt med miljöfyrtorn certifierat denna konferensen och sedan men nu också har ordföranden I Drammen fortsatt till stede I salen så tänkte jag att då kan vi företa en liksom högtidlig överräckelse. Så Monica, hvis du kan komma upp här så finns det alltså då och Anette måste ju då ska du få lov til å overrekke denne. Sånn. Ok, og så, nå det sånn. Høytidlig, men trommevirvel, så det altså første konferanse I Viken fylkeskommunens regi. Miljøfyrtårn sertifisering på klimakonferansen 2022. Vær så god. Del ut. Ja. Takk. Jeg må si at her gjør jeg meg veldig stolt etter dette, for det at vi kan stå her og være første som deler ut og sånt nå, det nytt for oss begge, og for dere som sitter her, så det her vi virkelig stolt av å få gjort, så vær så god, Anette. Tusen takk. Veldig bra, tusen takk. Altså, jeg tenker det veldig fint. Du var jo ikke her I sted da, siden du satt I spørretime, men Monica fortalte jo da om ambisjonene som Drammen har om å bli Norges grønneste kommune, så det passet jo egentlig veldig fint at denne tildelingen skjedde her nå. Og bare for å spørre, for dette jo sikkert noe som dere kommer til å gjøre på alle konferanser I Drammen fremover, tipper jeg. Ja, vi tenker jo å ha konferanser her da. Jeg tenker at her fantastisk det å ha konferanser, det ikke det? Så ja. Selvsagt, vi legger opp dette hver gang vi nå. Veldig bra. Du får det travelt fremover da. Anette, hvorfor det viktig å ha et sånt miljøstempel på en konferanse som dette? Nei, altså, I fylkeskommunen så vi jo nødt til å feie for egen dør. Ja. Og vi opptatt av at virksomhetene våre skal ha miljøfyrtårnsertifikater. Ja. Og noe vi jobber mye med på virksomheter. Og da skulle vel bare mangle at vi også kan få gjøre det på arrangementer I egen regi også. Ja. Og så får vi håpe at vi kan gå foran som et godt eksempel. Og at andre også vil hente inspirasjon fra det. Og da kan jeg avsløre, for det fikk du heller ikke med deg, men tok en liten sånn spørreundersøkelse her I sted.
og 100% av de som I salen, de kildesorterer. Så det kommer ikke til å være noe søppel på gulvet eller noe annet sted I dette hotellet etter at disse to dagene slutt, det helt klart. Og I tillegg så har disse informert oss om at 56% av de som sitter I salen tok faktisk tog hit I dag, eller I hvert fall den lengste distansen var tog da. Og det betraktelig mye mer enn den norske befolkningen som oppimot 7% reiser da kollektivt faktisk I det daglige. Så det en bra gjeng dere har her. Tusen takk, Anette og Monica. Nyt konferansen videre. Anette ser vi for så vidt senere I dag til debatt. Anette her, ja, vi gir en applaus da når de går av. Ja. Anette nevnte klimasats, eller ikke bare nevnte det, hun snakket ganske lenge om klimasats og de nye prosjektene som har fått klimasatsstøtte. Og klimasatsprogrammet har vært en veldig viktig bidragsyte til en rekke lokale klimatiltak, og ikke minst I Viken kommunene. Og derfor så tipper jeg at det et par litt sånn urolige sjeler her nå, fordi regjeringen har jo da ikke lagt opp til å støtte klimasats videre I statsbudsjettet for 2023. Forslaget til statsbudsjett kan man vel kanskje også understreke her. Og jeg vet at klimasats også har vært en viktig del av arbeidet til seksjon for klimatilpassning og lokale klimatiltak I Miljødirektoratet, for det nemlig de som forvalter denne ordningen her I landet. Og så vet jeg også at Herdis Laupsa, som leder den seksjonen I Miljødirektoratet, hun kan ikke mene noen ting om hvorvidt klimasats bør inn igjen på statsbudsjettet, men hun kan I alle fall understreke betydningen som programmet har hatt, og det jeg ganske sikker på at hun kommer til å gjøre nå. For nå skal hun nemlig fortelle litt om hva slags krav og forventninger staten har til dere I kommunene, og ikke minst hva dere kan få I gjengjeld fra staten innenfor klimaområdet. Herdis, hun klar for å ta imot spørsmål etter innlegget sitt. Hun så det bare å bruke Slido, Klima 2022, men med det så overlater jeg ord og scene til Herdis Laupsa. Ta godt imot meg. Tusen takk. Hei, alle sammen. Tusen takk for inspirerende innlegg så langt, og veldig, veldig trivelig å se så mange nye fjes her som jobber med klima. Jeg skal si litt om hva vi krever, eller hva staten krever av og forventer av kommunene, og hva staten også kan gjøre av for kommunene. Sånn, det var feil vei. Skal vi se. Men aller først, før vi går inn og snakker om klimaarbeidet I kommunene, så skal jeg si litt mer om det store bildet. Vi står overfor en ny klimavirkelighet. Og disse utklippene dere ser bak meg her I dag, de har dere sett I avisene I sommer. FNs klimapanel veldig tydelig på at skal vi klare å nå Parisavtalen, må netto globale menneskeskapte utslipp nå toppen mellom 2020 og 2025. Klimapanelet sier også at om ikke klimapolitikken strammes inn utover slik den var I 2020, så kan vi få en global oppvarming på omtrent 3 grader I slutten av århundret. Dette sier oss to ting. Vi må få opp tempoet med å kutte utslipp, og klimatilpassning og vil bli veldig viktig fremover for å unngå de verste konsekvensene av de klimaendringene vi har, og de vi kommer til å få. Så. Nei, jeg hopper noe veldig langt. Så hvorfor kommunen så viktig, og hva krever tilbyr staten? Jeg skal dykke litt I kommunene sine rolle. Som myndighet, som innkjøper, samfunnsutvikler, og si litt om hva kommunen kan gjøre. Som planmyndighet. Nedbygging av karbonrik areal utgjør omtrent 2 millioner tonn CO2 årlig. Og utslipp av veitrafikken I 2020 var omtrent 8 millioner tonn årlig. Dette oppslaget dere ser her fra Agderposten, og sier at Arendal kommune tok ut 18 områder som var regulert til boligformål I sin nye kommuneplan. De gjorde det for å få bli mindre bilavhengig I boligfeltene sine og redusere klimaarbeidsutslippen for transport. Og kommunen innførte samtidig en markagrense. Så hvorfor kommunen så viktig som planmyndighet? Det forvalter omtrent 80% av Norges areal. Det kan vedta arealplaner som legger til rette for lavutslippssamfunnet, eller alternativt tillater store utslipp fra arealbruk I mange tiår fremover. Dagens arealplanlegging må være klimasmart, slik at vi kan bevare de karbonrike arealene våre, som skog og myr,
og legge til rette for at vi kan bygge, bo og forflytte oss med lave utslipp i fremtiden. Nedbygging av karbonrike areal en av hovedårsakene til at Norge ligger dårlig an for å klare forpliktelsen sin fra arealbrukssektoren i avtalen med EU. Så hva det staten krever av kommunene? Plan- og bygningsloven sier at kommunen skal ta klimahensyn i arealplanlegging. Og i nasjonale forventninger til lokal og regional planlegging forventer staten at kommunen vektlegger klimahensynet i sine planer og inkludert fra arealbruksendring. Så hvordan kan staten hjelpe kommunene i dette arbeidet? Vi har ulike typer verktøy, for eksempel et eget kommuneregnskap for opptak og utslipp fra arealbrukssektoren og annen og skog. Pluss at vi har veiledning knyttet til de statlige planretningslinjer for klima- og energiplanlegging. Statsforvalteren veileder. Og vi har også gitt en rekke klimasatsmidler for å innarbeide klimahensyn ekstra godt i arealplanleggingen. Et annet eksempel enn dette fra Agder er at det en god del kommuner som nå jobber med å kartlegge sine karbonrike areal for å ta hensyn til dette i sin planlegging. Så som innkjøper. Hvorfor er kommunen så viktig i klimaarbeidet som innkjøper? Kommunen og fylkeskommunen handler av varer og tjenester for omtrent 250 milliarder kroner i året. De har betydelig innkjøpsmakt. Vilkår i offentlige anskaffelser bidrar både til å utvikle teknologi, men også ta i bruk klimaløsninger som allerede finnes. Dette bildet her viser den første elektriske spuntryggen som brukt på bybanen i Bergen. De fikk klimasatt støtte til den merkostnaden ved denne spuntmaskinen. Så hva krever staten av kommunene? Anskaffelsesregelverket sier at når offentlig gjør innkjøp, så må de innrette anskaffelsespraksisen sin på en slik måte at de reduserer skadelig miljøpåvirkning og fremmer klimavennlige løsninger. Men Riksrevisjonen har nett nylig gjort en undersøkelse av grønne offentlige anskaffelser, og den la de fram i vår. Riksrevisjonen konkluderer med at myndighetene ikke bruker innkjøpsmakten sin godt nok for å bidra til å nå Norge sine klimamål. Så hva kan staten gjøre da for at kommunen bruker innkjøpsmakten sin bedre? Direktoratet for forvaltning og økonomistyring har mange verktøy, blant annet veiledning, kriteriesett og sparetelefon. Leverandørutviklingsprogrammet kan hjelpe kommunene med å anskaffe innovative klimaløsninger. Og så har vi støttet både merkostnader, men også systematisk jobbing med klimakrav i offentlig anskaffelse gjennom klimasatsordningen. Og vi har også en rekke veiledere der offentlige anskaffelser er viktige. Et annet eksempel, men som jeg ikke tror var nevnt i stad, er jo at her i Klimaviken så har en et stort innkjøpssamarbeid med felles klimakrav ifra kommuner. Sånn, så var det kommunen som eier og tjenesteyter. Hvorfor er kommunen så viktig som eier og tjenesteyter i klimaarbeidet? Det har stort handlingsrom. Det er utbyggere, drifter og vedlikeholder, vann, avløp og vei og offentlige bygg og parker, hvor klimavennlige valg kan tas. Elektrifisering av tjenestekjøretøy, matsvinnstiltak, utslippsfri varelevering og klimavennlige varer er andre eksempler. Dette bildet er fra Halden kommune. De valgte å gå fra fossilbiler til elektriske biler i tjenesten, men de tok et ekstra skritt i retning samfunnsutvikler ved at disse bilene ble leid ut på kveldstid til innbyggerne. Og det er jo mange som har gått ifra fossilbiler til elbiler, og noen, som for eksempel Asker, tester ut nå også denne modellen ifra Halden med å leie ut. Så hva krever staten av kommunene? Det er nå krav om nullutslipp i tjenestekjøretøy for både lette varebiler og personbiler, og det er også et forslag om at tunge varebiler skal inkluderes ifra nyttår av. Og det er også krav om nullutslipp på bussanbud fra 2025. Så hva kan staten bidra med for å hjelpe kommunene i dette arbeidet? Vi har jo støttet gjennom Klimasats en del merkostnader. Enova kan støtte særlig teknologisk innovative anskaffelser eller prosjekt. Og vi deler jo også mye eksempler og erfaring og har veiledning på området. Jeg har lyst til å nevne et annet eksempel fra Trondheim kommune. Trondheim kommune har inngått en det de kaller for en grønn bankavtale, der de har stilt spesielt tydelige krav på klima, miljø og bærekraft til sin hovedbankforbindelse. Så er det i rollen som samfunnsutvikler.
Klimautfordringen kan beskrives som en, det vi kaller for en samfunnsfloke, som krever nye løsninger. Og samfunnsflokene går som oftest på tvers av sektorområdet, og tiltakene krever som oftest løsninger på tvers av sektorer og forvaltningsnivå. Og hvorfor da kommunen så kjempeviktig? Fordi de har god kunnskap om lokalmiljøet, og de nærhet til innbyggere og bedrifter. Og klimatiltak som krever samordning, enten på tvers av aktører eller på tvers av kommuner og så videre, da vil fylkeskommunen og kommunen ha en spesielt god posisjon til å være både pådriver og koordinator. Dette bildet her er av miljøsjef Heidi Nilsson i Oslo Havn. Hun leder et prosjekt med 7 havner rundt Oslofjorden som samarbeider om klimaløsninger. Blant annet for å fjerne barrierer knyttet til lade og landstrøm, og vurdere da felles miljøkrav for skip i Oslofjorden. Så hva kan staten bidra med her da, innenfor denne samfunnsutviklerrollen? Vi har jo som sagt støttet en god del prosjekt, vi har også en god del eksempler og erfaring fra gjennomførte prosjekt. Et annet eksempel jeg vil løfte fram fra denne samfunnsutviklerrollen er fra Bærum, Asker, Oslo og Drammen, som jobber sammen med Viken fylkeskommune og Statens vegvesen for å redusere utslipp av klimagass fra transport av varer. Da gjør de ved å etablere lagerplass på felles område, slik at de ulike selskapene kan kjøre ut til kundene med samme bil. Da sparer de for penger på, vi sparer mindre trafikk, og der har kommunen en veldig viktig rolle som planmyndighet ved å samarbeide aktivt med næringslivet for å bidra til klimavennlig utvikling. Så her er hvordan klimagassutslippene er i Viken. Det er ca. 4 millioner tonn CO2-ekvivalenter i Viken i 2020. Det ser en nedgang fra 2009 egentlig, og hele veien. Det ser en tydelig nedgang fra 2019 til 2020. Det er nok det mest på veitrafikk og luftfart, og nedgangen i luftfart må en se i sammenheng med koronaepidemien. Det andre budskapet fra denne sliden er at den største utslippskilden er den blå, som er veitrafikk. Den utgjør omtrent 45% av utslippene, de direkte utslippene i Viken. Men det er også betydelig utslipp fra det grønne, som er landbruk eller jordbruk, og også den rosa, som er mobilforbrenning, som inneholder blant annet anleggsmaskiner. Jeg nevnte at klimautfordringen er en samfunnsfloke, og utslippskutter i alle sektorer må til. Og eksemplene som jeg har vært gjennom de ulike rollene kommunen har, viser jo at kommunen kan være viktig på mange områder. I tillegg så henger veldig mange ting sammen. Vi skal kutte utslipp, vi skal tilpasse oss klimaendringene, vi skal verne om natur- og karbonrik areal, og vi skal samtidig løse sosiale og økonomiske utfordringer. Løsningene må sannsynligvis løse flere utfordringer på en gang, og FNs klimapanel sier i sin siste rapport at du må ha utslippskutt, klimatilpassning og oppnåelse av bærekraftsmålene for å få til det vi kaller en for en klimarobust utvikling. Og disse oppgavene som skal løses kan ikke gjøres av en avdeling, en person, kompetanse for ett fag eller ett fagområde. Alle i kommunen må bidra. Så skal jeg si litt om hva vi kan bidra med, og har vært innom det egentlig litt i foredraget mitt. Her er en del av den verktøykassa staten kan tilby kommunene. Vi har jo klimasatsordningen som jeg har vært innom nå, men på nettsidene våre så har vi mye veiledning, deriblant til en statlig planretningslinje for klima- og energiplanlegging, vi har eksempler fra ulike sektorer, vi har masse erfaringer for gjennomførte klimaprosjekt. I tillegg så deler vi dette her gjennom webinarer, klimapodcast og i egen Facebook-gruppa Lokalt Klimaarbeid. Vi har også en verktøykasse som, med klimagassregnskap, både fra skog- og arealbrukssektoren, men også de direkte utslippene for kommunene. Og vi har også ulike typer maler for å beregne effekt av ulike tiltak. Så har det vært nevnt dette med klimasats. Jeg har lyst til å si det som det ble sagt her, at vi vet ikke, eller det er ikke foreslått videreført i 2023, men jeg har lyst til likevel å si litt om hva som er vårt oppnådd av klimasats.
Klimasats, formålet med klimasatsordningen å støtte kommunene egentlig både til utslippsreduksjoner, men også omstilling til lavutslippssamfunnet. Og vi har støttet kommunene i alle disse rollene jeg har vært igjennom. Dette kartet her viser hva kommuner som har fått støtte, og omtrent 3 av 4 kommuner har fått støtte gjennom klimasats i de 7 årene vi har forvaltet denne ordningen. Vi har over 1800 prosjekt ute, og vi har delt ut over 1,4 milliarder, og det ser også nøkkeltallene for Viken her. Så jeg bare lyst helt på slutt, til slutt si noe om de andre gode hjelperne i staten. Statsforvalteren veileder og samordner aktivitetene mot kommunen. Direktoratet for forvaltning og økonomistyring er veldig viktig i forhold til offentlige anskaffelser. Enova har støtteordninger som kommunene kan søke på, og kommunal- og distriktsdepartementet har også veiledning innenfor planlegging og bærekraft. Det var bare for å trekke fram noen eksempler. Så helt til slutt så vil jeg ønske dere lykke til og bli gjerne med i Facebook-gruppa vår lokalt klimaarbeid. Tusen takk for meg. Tusen takk skal du ha, Herdis. Her renner det inn med spørsmål, skal jeg se deg. Ja. Skal vi se, da skal jeg bare få opp de. Og det interessant å se, fordi ja, jeg tar de etter de mest populære først, men jeg tror faktisk vi rekker kjapt gjennom alle. Du snakket jo en del om forventningene dere har, og hvordan dere kan hjelpe, men hvordan følger dere opp fra staten / Miljødirektoratet de kravene som blir satt til kommunene, så rent praktisk? Får de noe smekk på lanken hvis de ikke gjør det de skal? Det stod ikke i spørsmålet, jeg bare la ut det. Ja. Nei, men vi følger jo litt med på hva kommunene gjør gjennom statsforvalteren. Statsforvalteren rapporterer til oss, har oppdrag fra oss, og følger med på hva kommunene gjør. Mm. Og vi rapporterer også tilbake til departementet med jævne mellomrom om hva som tilstanden der ute. Ja. Ja, så det skjer egentlig ingenting. Det ikke noen sanksjoner på gang. Nei, men de kan jo gi innsigelser da, ja. Det kan de jo gjøre i arealplanen. Mm. Så de kan ikke bare holde på sånn som de selv vil? Nei, ikke helt. Og så er det, nå har det blitt det mest populære spørsmålet, jeg ventet på at det skulle liksom trenda. Hvordan ser dere i Miljødirektoratet på virkemidler fremover for kommunene hvis dette budsjettkuttforslaget blir gjennomført, at klimasats da ikke blir videreført? Nei, da er det jo de andre virkemidlene vi har, og det er jo da vi forvalter jo mye veiledning og støtter kommunene i det arbeidet, men vi vil jo da ikke ha det økonomiske virkemidlet på plass. Nei, pengene blir jo borte. Ja. Ja, så det var ikke så mye håp å hente da. Nei, men da får vi håpe at dette egentlig er en del av et politisk spill, tenker jeg. At det kanskje ligger et eller annet i forhandlingene. Vi får se. Utslippsstatistikk, det er gull for kommunene. Har dere noen planer for å lansere statistikk for indirekte utslipp? Vi har ikke noen planer nødvendigvis med å lansere, men vi jobber faktisk litt med det, og driver og overvåker litt det her med hva vi kan gjøre på indirekte utslipp. Ja. Så bra, da er det bare å følge med. Ja. Unnskyld, her er det en liksom variant av et spørsmål jeg allerede har stilt, men der kommunene da svikter i sitt klimaansvar, hvordan følger staten og Miljødirektoratet opp? Og da hører jeg jo nesten overta dere på en måte. Eller blir det da at dere krever på nytt at kommunene ikke kan fortsette å svikte? Nei, vi veileder og gir råd. Vi har jo mest myke virkemidler egentlig, på dette området, bortsett fra kravene i plan- og bygningsloven. Da. Ja. Så nevnte du dette med siloknusing, og jeg noterte når du sa det, og dette hører meg hele tiden, men hva er egentlig status? Og så kom det spørsmålet også, gitt. Siloknusing må til, men hvordan kan Miljødirektoratet være enda bedre til å bidra til dette selv gjennom samarbeid med andre direktorater? Ja, nå hadde jeg heldigvis en slide som viser litt om andre hjelpere i staten, men det er jo kjempeviktig også for oss at vi samarbeider slik at det blir enkelt for kommunene å forholde seg til staten, og der er jo også statsforvalteren veldig viktig som skal bidra med samordning for statens sine forventninger til kommunene da. Ja. Du, jeg tror faktisk det var det med RAK. Det er fortsatt noen spørsmål som ligger inne, men gå inn på Slido og se. Og det er litt mer detaljerte spørsmål, så kanskje har du lyst til å besvare de på annet vis. Og du er du tilgjengelig i pausen, så folk kan snakke. Ja, da kan dere snakke med Herdis da. Tusen takk skal du ha, Herdis Leipzig.
Herdis tok opp innkjøpsrollen til kommunene. Den skal vi gå inn i nå og snakke om det prosjektet hun etterlyste. Og så det sånn at rundt 600 milliarder kroner, og av de da 250 går, kommer fra det kommunale og det fylkeskommunale. Dette en beløpet som norsk offentlig sektor bruker på å kjøpe inn varer og tjenester hvert eneste år. Og det et beløp som betyr stor innkjøpsmakt. Faktisk. Den makten kan selvfølgelig brukes i den grønne omstillingen, og det, selv om man kanskje ikke god nok, så det faktisk ganske mange som gjør det av dere i Klimaviken. På fjorårets kickoff så var det 47 kommuner som signerte på en felles erklæring om å bruke denne makten aktivt til å fremme fossilfrie transportløsninger. Et år senere så det interessant å få vite hvordan har det nå gått, og det skal rådgiver og ansvarlig for prosjekt klimarådgivning i anskaffelser. Erik Skarshaugaten, han skal vise oss det med en film. Og rett etter filmen så løper opp på scenen Odd Olav Schei, som seniorrådgiver for bærekraftige anskaffelser i DFØ. Han kommer til å trekke det hele opp på et nasjonalt nivå og skal vise oss enda flere nyttige verktøy som tilgjengelige for dere i en grønn anskaffelsesprosess. Og både Odd Olav og Erik de kommer til å være tilgjengelige for spørsmål etterpå, så bare keep them coming i Slido. Dere kjempegode allerede. Men da skal vi rett og slett bare snurre film. Skal jeg bare trykke her da? Da den i gang. Kos dere. I fjor så gikk 47 Viken-kommuner, 4 innkjøpssamarbeid og Viken-fylkeskommunene sammen om denne erklæringen, som ble lansert på fjorårets klima Viken-kickoff. Den sier det at kommunene skal aktivt bruke sin innkjøpsmakt til å få til en overgang til fossilfri kjøretøy på el, hydrogen og biogass i sine varer og tjenesteanskaffelser. For å få til det, så skal kommunene gå i dialog med markedet i forkant av konkurransene for å spørre om mulighetene og barrierene for å ta i bruk slike fossilfri kjøretøy i sin kontrakt. På denne måten så tar man hensyn til at det ulik modenhet rundt omkring i Viken-regionen og fra leverandørmarked til leverandørmarked. For å få til dette i praksis så har vi i prosjektet Klimarådgivning i anskaffelser eller laget en konkret veiledning på hvordan man kan gjennomføre markedsdialog og standardiserte krav og kriterier som man kan benytte seg av, avhengig av hvilket tilbakemelding man får fra leverandørene. I tiden både før og etter lanseringen så har vi i prosjektet bistått mange kommuner med å etterspørre klimavennlig transport i sine anskaffelser, og vi ser også at dette sprer seg til flere regioner rundt omkring i landet. Nå, nesten ett år etter lanseringen, så har vi tatt tempen på deltakerkommunene, hvordan de ligger an i arbeidet. Og som dere ser her, så forteller 39 av 47 deltakerkommuner at de har gjennomført markedsdialog og brukt dette til å stille konkrete, ambisiøse og realistiske klimakrav til transporten i sine innkjøp. Av disse 39 så forteller 36 at de har benyttet veiledningsmaterialet som vi har laget i prosjektet, noe vi synes veldig gøy. Og vi har også prøvd å spørre kommunene om hvor mange anskaffelser har de brukt dette her i. Og da forteller kommunene oss at det benyttet i minst 80, antagelig ganske mange flere, anskaffelser siste året. Man har brukt markedsdialog og brukt tilbakemeldinger til å stille konkrete, ambisiøse og realistiske krav til transporten i varer- og tjenesteanskaffelsene sine. Et eksempel på et innkjøpssamarbeid som har brukt markedsdialog, standardiserte krav og kriterier i sin innkjøp, FIK, felles innkjøpskontor i Follo, som har brukt dette på 2 av sine anskaffelser den siste tida. Den første var jo en konkurranse i forhold til printtjenester. Og der ble det til slutt sånn at vi stilt et minimumskrav om at all service, all jobb som leverandøren gjorde i forhold til printerparken, der skulle transporten skje med biler som var fossilfri. På den konkurransen så kjørte vi en ganske grunnig markedsdialog, for der var det en del andre punkter vi måtte kartlegge i tillegg. Så vi kjørte som en klassisk markedsdialog med utlysning på Doffin, flere leverandører som var interessert, boket tid med hver enkelt leverandør og hadde en 2-timers seanse. Men i forhold til da, kravet om fossilfri transport, så var det en av bolkene som vi spesielt hadde fokus på,
sjekket ut om de hadde mulighet, kapasitet, erfaring på det. Og da fant vi ut at det var flere enn tre leverandører som, altså som klart sa ja. Det, at, det var de vant med, og det hadde de praksis på. Og da var det naturlig å stille det som et minimumskrav i konkurransen. Alle leverandørene som sendte tilbudet i konkurransen oppfylte minimumskravet. De erfaringene dere har gjort dere nå på disse innkjøpene, hvordan vil dere bruke det fremover i kommende konkurranser? Det skal jo bli spennende å se fremover om det andre markedsområder som kanskje ikke like forberedt på sånne krav enda, at vi kan være med å dra dem over i en mer miljøvennlig retning der. For det er jo ikke alle bransjer som tenker miljø innenfor anskaffelsen enda. Men i de to som jeg ikke har kjørt i år, så har det kun vært altså en respons om at det gjør vi. Det er et naturlig krav som vi kommer til å oppfylle. Nå er vi her hos taxisentralen, som har kontrakt med Fredrikstad kommune på persontransport. Konkurransen med Fredrikstad var et av de første persontransportanskaffelsene i Norge med strenge klimakrav til fossilfri kjøretøy. Og arbeidet som ble lagt ned her har blitt brukt til å lage generell veiledning og til inspirasjon i mange kommuner og prosesser rundt omkring i Viken. En av kommunene som har tatt det et steg lenger og lagt inn kravene, kriteriene og metoden inn i sine innkjøpsmaler og systemer, er Bærum kommune, som vi skal høre litt mer fra nå. Vi har jo implementert det i malen vår, og så har vi også informert og det lagt ut alle malene tilgjengelig for alle. På Jammel, så har vi den nye kontraktsmalen, altså en egen spesifikk veiledning knyttet til oppfølging av drivstoffkontraktene. Vi har rutiner for å gjennomføre miljøvurdering på alle ansvar. Så vi fanger jo opp andre der, altså når man planlegger anskaffelsen. Ja, så spesielt i konkurransen der det masse vareleveringer og tjenester innenfor transport, så har vi jo litt ekstra fokus på dette. Det er bare at vi kan samles oppsett for hele viken, sånn at det blir lettere for dem. Det har vært veldig greit for både oss og leverandørene å ha noe fast og systematisk som vi jobber med. Og så har vi merket at det vil bli enklere i kontraktoppfølgingen å ha et fast opplegg. Ja, så har det jo fungert veldig greit, synes jeg, da, med markedsdialog og hatt det med i de ulike kravene. Ja, man bør kanskje gå ut og informere i gjerne de innkjøpsmiljøene rundt om i kommunen, at man har maler, og legge ut dette på internett. Og i de veiledningene som vi har fått, så ligger det veldig god informasjon og rutiner på hvordan man skal gjennomkjøre prosessen. Sånn at, ja. Det er et godt sted å starte, og så er det veldig enkelt å begynne. Tilbakemeldingene og erfaringene fra kommunene i Viken er veldig gode, og vi bruker disse hele tiden til å oppdatere og forbedre veiledningsmaterialet. Og metoden med markedsdialog, kravene og kriteriene blir nå tatt inn i DFØ sin nasjonale veiledning, som skal gjelde for kommuner over hele landet. Så jeg håper at dette blir tatt like godt imot i Finnmark og i Agder som det har blitt gjort i Viken. Flott. Da har jeg æren, eller skal jeg avslutte? Det er jeg som står mellom dere og lunsj nå, så jeg skal gå raskt gjennom hva DFØ gjør. Og vi hadde et lite møte tidligere i dag med ordfører og rådmenn. Vi kjørte ikke den undersøkelsen der, men dette fra en tidligere tilsvarende samling på Vestlandet, og det ble spurt hvem som er viktigst i klimaarbeidet. Jo, det er ofte de som står der. Og de er også en del av verktøyet, rådmenn og ansatte i kommunen. Er ikke lyden på? Langt unna. Er det bedre der? Hører du meg nå? Hører du meg nå?
Det bra, sier Kjetil Bakkerstad, det godt. Som leder så kan du gjort på riktig måte oppnå disse fire tingene ved å gjøre en anskaffelse på en bra måte. Vi var innom innovasjon tidligere I dag. Man kan nå, eller man kan klare å redusere kostnader faktisk, gjort på riktig måte. Man kan ta et ekstra samfunnsansvar, og man kan også nå virksomhetsmål. Virksomhetsmål. Dette bare et eksempel fra, og jeg kunne sikkert finnet noen av steder også, men her har du Kystverket, som har et samfunnsoppdrag, et effektivt, miljøvennlig og trygt transportsystem, så har de fem underliggende ting. Vi kan tikke på tre av dem ved å gjøre anskaffelse på en bra måte. Så dette går ganske bra ihop, hvis man gjør dette på en riktig og god måte. Og på virksomhetsnivå, så mener man at dette viktig, og også på statlig nivå. Og jeg tok med denne handlingsplanen som kom I fjor, hvor man pekte på hva det man skal bruke anskaffelser til. Den forrige handlingsplanen kom for 10 år siden. Da fokuserte man veldig på regler, og det skal man fortsatt gjøre på sett og vis, holde seg innenfor regelverket. Men man skal også utnytte anskaffelser som et muskelverktøy til å gjøre noe utover bare å holde reglene. Så både forrige regjering og påtroppende eller nåværende regjering har sagt at dette viktig, og der har vi næringsminister som sier at vi skal kutte utslipp med begge hendene, bruk anskaffelser til det på en bra måte. Vi lister opp disse 10 hovedgrepene. Jeg har bare ringet ut noen av dem, men null og lavutslipp prien. Lederutvikling, lederne viktige I dette sånn, og samarbeid, alt dette pekt på tidligere. Miljødirektoratet pekte på sin verktøykasse, her vår verktøykasse, det mange verktøy, mye overlappende. Og jeg skal ta for meg noen av verktøyene veldig kort. Jeg kommer til å være I dag, jeg kommer til å være I morgen. Jeg jobber primært innenfor transport og kommer til å delta på transportseansen I morgen, så da får dere spørre meg om noe av dette jeg skal vise nå. Men jeg rusler litt sånn raskt gjennom noen av de øvrige kategoriene vi skal jobbe med. Og kategoriene ser dere jo nederst der sånn. Det de vi skal fokusere på, det de som kanskje viktigst I forhold til utslipp. Men vi har som sagt da alle disse fem verktøyene I vår kasse, og jeg skal tusle litt innom noen av dem. Vi koordinerte ikke disse på sin slidene, men du nevnte jo også lovverket. Der lovverket, og du refererte til lov nummer 5 I anskaffelsesloven. Dette med at man skal, så det ikke noe sånn bør eller noe sånt, man skal da innrette anskaffelsen for å oppnå klima- og miljøeffekt. Men over den igjen, formålet med anskaffelsen, det effektiv bruk av samfunnsressurser. Så man skal jo balansere ut kostnader på en bra måte. Gjort på riktig måte, så fungerer dette veldig bra. Jeg gravde inn I noen tall. Dere fikk mange sånne makrotall, men jeg klarte ikke å grave meg helt ned, og det ikke lov å ta en og en kommune. Vi tok for oss 6 kommuner, et eller annet sted I Viken, og så på hva det de handler til sammen for. Rundt 1 milliard kroner. Og så vi på hvilke kategorier de handler mest innenfor. Finansiering dukket opp som den som var mest kroner. Og så kom bygg og anlegg, og så har vi listet opp de største leverandørene innenfor disse kategoriene. Erik nevnte jo dette I sin presentasjon, det med markedsdialog. Kanskje man skal gå I dialog med disse entreprenørene eller disse leverandørene. Det noe å hente her sånn? Kan vi spare noen penger? Kan vi spare miljø? Vi har finnet fram til bedre løsninger. Det tror jeg det Og så de øvrige kategoriene nedover. Ja, for øvrig også. Nå hoppet vi veldig raskt her. Jeg kommer ikke tilbake, se. Jo, da kommer vi tilbake. Sånn. Det landingssiden vår. Der finner dere alt jeg står og snakker om nå. Og jeg skal bare stikke litt innom noen av områdene. Veldig kort. Men vi har da lagt noen veiledning på enkelte kategorier som dere kan benytte dere av og forhåpentligvis få til en bra anskaffelse. Erik nevnte det vi har ute en del kriterier nå på høring og skal vi legge det på en litt annen teknisk plattform enn det vi har akkurat nå. Men dere finner igjen dette med levering av varer og tjenester hvor vi da bruker de kriteriene som Viken har brukt og så har vi
tilpasset det litt rande, og den høringen ferdig nå, så nå sitter vi og bearbeider innspillene, og så kommer da med et råd til dere, hvordan kan dere gjøre den anskaffelsen. Vi har veiledning på mat og måltidstjenester, vi har noen verktøy der, så vi kan sitte og beregne da, om du bytter ut sau og lam med noe annet. Og så kan man få noen pekepinner på hva vil dette utgjøre i forhold til CO2. Nylig lansert. Møbler har vært oppe flere ganger her. Vi har veiledning på det. Du nevnte jo fra Drammen, jeg vet Asker har gjort noe på møbler. Potensialet til å spare CO2 og spare penger. Bygg og anlegg. Det kommer noen fra oss her i morgen. Jeg vet ikke om Caroline er her, ja. Så stå bak og vinker. Flott. Det en egen seanse i morgen, hvor man kan få ytterligere innsikt i hva vi mener om bygg og anlegg, og hvordan man kan gjøre en bra anskaffelse der. Og så lander jeg på transport, for det jobber jeg med, så der kan jeg litt ekstra. Da skal jeg bruke litt tid på det og vise hva vi har av verktøy der. Vi har blant annet en... Og dette fritt tilgjengelig for alle sammen. Hvor mange her er det som har god oversikt over sin egen bilpark? Eller er det noen som ikke har det, for å ta et kontraspørsmål? Som litt usikker, hvor mange biler har vi i kommunen vår? Det lov det, ja. Det for det 2, 3, 4, 5 stykker. Det virker kjent, for det mange som lurer litt på det. Det mange ulike. Her har vi laget et verktøy basert på kjøretøydata fra Statens vegvesen. Dette en total oversikt over alle bilene i Norge som det offentlige eier eller leaser. Totalt rundt 43 000. Vi mangler noen. Det noen leasingselskaper vi ikke har fra. Hvis dere ser i 2021, så av de bilene som ble anskaffet, 39% av de kjøretøyene var nullutslipp. Da de inne både busser, lastebiler, all over. Så var det 43% som var diesel. Hvis vi driller oss litt nedover, så tok jeg for meg Asker. Rent tilfeldig, men jeg må ta en kommune. Dette kan dere gjøre for deres kommune også. De har totalt 404 biler, ifølge det vi kan se i vår database. De har 161 av de kjøretøyene er nullutslipp. Det er ikke så galt. Og så anskaffet de 62 i fjor. Og så kan man drille enda litt lenger ned. Se hva de 404 bilene. Ok, i fjor så ser du at de anskaffet akkurat like mange nullutslipp som diesel. Så de var bedre enn landsgjennomsnittet. Dette gjelder alle kategorier da. Men dere ser også denne kurven her. Glem de tidligere tallene, for det litt usikkert tallgrunnlag. Men det øker jo da, fra år til år. Og det også kanskje en utfordring i forhold til byavtaler. Dette biler som kommunen eier og leaser fra brorparten av leasingselskapen. Vi mangler tall fra et og annet leasingselskap. Vi har vel en oversikt over... Ja, det inkludert leasede biler også. I hovedsak, det kan være noen mangler, men i hovedsak kan dere benytte av dette. Her har du på detaljnivå hver enkelt bil. Et minutt, jeg har spurt inn på det. Så her ser dere at disse leaset alle sammen. Dere ser også hvor mye de slipper ut, og hva type det er. Og her har vi, nå har jeg bare tatt varebiler, tilsvarende der. Ganske detaljerte opplysninger som dere kan bruke til å planlegge nye anskaffelser, og se hva dere har. Og forhåpentligvis da skifte til nullutslipp. Og her har vi litt tall på gjennomsnittlig, altså vi benchmarker utslippet fra deres bilpark mot en privat sektor. Jeg har fått ett minutt her, så jeg skal spurte inn det siste nå, så vi får litt tid til spørsmål. Og her har vi den siste jeg tok opp, det er et planleggingsverktøy. Hvis vi nå faser inn, Asker kommune har 103 fossile biler. Hvis dere legger en plan 4 år frem i tid, vi skal skifte ut den i denne takten, reduserer det så mye med CO2. Kan dere benytte det.
så tok jeg med Ås kommune, sånn helt avslutningsvis, en annen kommune, og da hvordan det ser ut der. Og da kom jeg I mål på det ene minuttet, tror jeg sånn akkurat, så da... det mulig en spørsmål til Erik og meg? Eller? Ja, det det. Tusen takk, Olav, og til Erik. Kom opp. Gi dem en applaus, da. For dette jo veldig konkret, og her jo det du viser nå egentlig, jo et verktøy som både viser gangen videre, gevinsten, og ikke minst hvordan man ligger an per I dag, Olav. Og hva var det dette spesifikke verktøyet heter, sa du? Bilparkdata. Bilparkdata.no, typ. Ja. Nemlig. Og jeg stiller et spørsmål som egentlig går mest til deg, og det liksom ulike varianter. Nå har folk begynt å bli litt sånn, ja, nei, det ligner ikke helt på det jeg ville spørre om, så jeg bare skriver mitt eget, men jeg har satt og lest. Og det går litt på dette her med at denne type innkjøp, altså innkjøp med en klima- eller miljøkomponent, ofte dyrere, også fordi det ofte mer innovasjon I det, og så videre, som igjen øker kostnadene. Så da stiller jeg det spørsmålet som liksom mest relevant av disse. I hvilken grad regner dere med at kommuner sparer dette kriseåret, og på grunn av dette setter på bremsene med ekstra kostnader ved blant andre klimavennlige innkjøp? Og det går egentlig til dere begge to. Og Dola først. Jeg kan starte, for det var jo begrenset tid av det. Jeg kunne hatt et verktøy til, hvor man kunne se på hvis man kjøper noe, også driftskostnader neste fire årene. Og da får man liksom opp litt interessante tall. Oi, det kostet muligens litt mer I år, og så kan man muligens spare noe I den... TCO-verden da, som man ser på totalt cost of ownership. Så det en sånn svar til det, men jeg vet ikke om vi har registrert noe dyrere... Nei, opplever du, Erik, at det et spørsmål når dere gir råd, eller? Må nesten gjenta det en gang til. Ja, altså opplever dere at kommunene egentlig setter litt sånn bremsene på, fordi at de redde for at det å tenke klima- og miljøvennlig blir dyrere enn å være konvensjonelle? Altså, det jo noen ting man kjøper inn som dyrere, altså med klimavennlige alternativer, liksom, sånn innovasjonstype ting, men veldig mye av det kommunen kjøper inn jo typisk liksom, hyllevare, hyllevare ting da. Så det veldig mange lavt hengende frukter som man kan. Så rådet ditt egentlig bare nei da, det blir ikke dyrere? Nei, ikke, ikke nødvendigvis, og det liksom, markedsdialog liksom nøkkelen her da. Ja. Ja. Bare til det også, så det vel, når man sier dyre eller billigere, og så blir det enn hva da, og I hvert fall ha tall. Og det visst nå var mye tall, så får du bruke de tallene på en god måte, og så gjør du den vurderingen, ble dette dyre eller rimeligere I de ulike perspektivene. Ikke sant. Så, I hvert fall faktabaserte beslutninger. Jeg tror at det dyrere, jeg tror at det rimeligere. Det Veldig godt poeng. Erik, kan prosjektet klimavennlig anskaffelse gi rådgivning om forankring I ledelsen? For det var jo du litt opptatt av, for mer klimavennlig anskaffelse. Altså ledelsesleddet, hvor viktig det I prosjektet ditt? Ja, det jo kjempeviktig at det ledelsesforankret. Det gir jo innkjøpere og kommunen mandat til å jobbe med dette her, og prioritere dette her, at det forankret. Og det kan vi hjelpe til med, både gjennom innkjøpsstrategier og andre ledende dokumenter som, som viktige. Da. Så hvis man ønsker å forankre klima- og miljøarbeidet I innkjøp, så det noe vi kan bistå med. Og har en del eksempler og verktøy ute på prosjektsiden vi vår også, som det går an å titte på. Ja, ikke sant. Det dette inn med spørsmål, det veldig gøy å se. Odd Olav, som miljødirektoratet så setter jo det før krav til kommunene, men hvordan følger dere opp kommunene? Ja, akkurat på bilen nå så har vi faktisk lagd en, og det, det var jo linje på det at det skal forskriftsfeste. Det forskriftsfeste noen regler der. Og nå kommer det tilbakemeldingsskjema. Hvis du ikke kjøper nullutslippsløsninger for personbil og varebil, så skal du melde inn det. Altså du må si fra, nå gjør jeg ikke det jeg skal. Nå gjør jeg ikke det, og så må du gi en grunn for det. Ja. Så det og da kan vi kanskje finne, ok, hvis det årsaken til at du ikke kjøper det, skal vi rette på det på et vis, eller det kan være at noen ikke gjør jobben sin. Så det blir spennende hvis det blir forskriftsfestet da fra nyttår. Og så har vi et verktøy, jeg rakk ikke å vise det, hvor vi kan se fra måned til måned hvem som kjøper inn fossile biler. Og det, ja. Det sitter noen I salen her som har kjøpt inn 39 fossile biler I år. Uff da, ikke nevn navn, kanskje. Så jeg skal ikke flashe der, men og da, det kan være en grunn til det, og så kan det være at det kan gjøres litt annerledes. Ja. Jeg vet, du sa at du var den eneste som stod mellom disse og lunsj. Lunsj blir ikke om igjen, men det blir I hvert fall en pause. Før vi tar den pausen, Erik, du fortalte på filmen at det var 47 kommuner som signerte felleserklaringen, men så vidt jeg vet så det 51 kommuner I Viken. Hva skjer med de fire siste? De med snart, eller?
Ja, vi gjorde en stor jobb I fjor da, for å få med flest mulig. Ja. Og så det ikke sånn at det for sent. Så hvis det noen her som har lyst til å henge seg på, så det... Jeg skal ikke oute de fire. Det kan være ulike grunn til det. Men det bare... Og det trenger ikke være bare fossilfri transport. Det kan jo være andre ting også. Ja, akkurat den der erklæringen her går jo på fossilfri transport da. Men, ja. Så det bare å... Gønne på. Hoppe på. Og Olav snakker jo både om mat og andre ting. Jeg tror jeg skal si tusen takk til dere to så langt, og dere jo tilgjengelige I pausen begge to. Og pause, bare for sagt det, folkens, nå skal dere få lov til å stå her og få en god applaus når vi går av. Men vi skal ha det som egentlig en utvidet beinstrekk, fordi vi skal være tilbake igjen, og dette synes dere kanskje litt rart tidspunkt, men 13.50. Og nå jeg litt streng og litt tydelig. Nå klokka 13.31, det betyr at dere har 19 minutter på kommer dere ut, ta en kaffe, ta en prat, sjekke mailen, gå på do, whatever, trekk frisk luft, se på elva, men vær tilbake igjen 13.50, for da skal man nemlig få en liten påminnelse om hvorfor dette omstillingsarbeidet vi nå egentlig driver med så innmari viktig fra Bjørn Samset I CICERO. Så pass på å være tilbake, men starte precis 13.50. God pause, og takk til Odd Olav og Erik Gatten. I gang igjen, folkens. Vi på stø kurs mot klimakrise og en ulevelig verden. Dette sa FNs generalsekretær Antonio Guterres bare for noen få måneder siden. Og forskerne tydeligere enn noen gang. Fortsetter med å slippe ut klimagasser som I dag, så klarer vi ikke å nå målene I Parisavtalen, som Herdis Laupsaas sa I sted, vi på vei mot 3 graders global oppvarming. En av de forskerne som har vært med på å utarbeide flere av FNs klimapanels rapporter, han her I dag. Bjørn Halvard Samset fysiker og har en doktorgrad I kjernefysikk, og han jobber med klimamodellering I CICERO, Senter for klimaforskning. Han også en dreven vitenskapsformidler som forklarer komplekse sammenhenger på en lettfattelig måte, og så har han en egen evne til både å få oss til å forstå alvoret og samtidig inspirere oss til handling. Og den kombinasjonen tror jeg vi trenger mer enn noensinne, og det derfor en glede å overlate scenen til Bjørn Samset. Ta godt imot ham. Tusen takk for invitasjonen til å komme hit. Veldig, veldig gledelig å ha så mange klimaengasjerte og sentrale mennesker samlet på en gang. Fordi på en eller annen måte så må vi jo nå gå fra å vite alt det vi vet om hvor galt det I ferd med å gå, til å faktisk gjøre noe med det. Og det påligger oss alle, det vet vi. Det påligger oss forskere å kommunisere, det påligger bedriftsledere, det påligger våre valgte ledere på Stortinget og rundt der. Men så påligger det lokaldemokratiet og alle som jobber rundt I kommunene I Norge og rundt I hele verden. Det kjempesentralt. Så kjempebra. Takk for at jeg får komme og takk for at dere her. Det jeg har, jeg tror ikke jeg skal ta den. Jeg kan ta den alltid, så jeg liksom sånn improviserer litt, men det mulig vi skal bytte. Jeg tror kanskje vi trenger en annen presentasjon. Skal jeg klikke meg gjennom? Det mulig jeg ødelegger noens poeng nå da. Vi tar en teknisk pause på 2 minutter. Vet du hva? Mens de gjør det, så bare prater jeg litt for det første jeg skal gjøre. Altså det som... Jeg kommer rett fra å forelese klima for studenter på NMBU. Jeg kan alltid bare ta en sånn kjapp versjon av hele intro-kurset mitt. Men ja, oppdraget mitt for I dag, det var å snakke om den siste rapporten til FNs klimapanel og hvordan norske kommuner kan eller bør følge opp de konklusjonene som står der. Så det målet, og da hadde jeg tenkt først uansett å si litt om klimapanelet mens de leser frem der. For det veldig mange konklusjoner her som at FNs klimapanel sier at så CO2 så og så viktig, FNs klimapanel sier at vi må kutte så og så mye inn den og den datum og så videre. Hva egentlig FNs klimapanel for noe? Det en gruppering forskere satt ned, som navnet tilsier, av FN, Verdens meteorologiske organisasjon og klimakonvensjonen sammen, for å oppsummere alt vi vet om klima og klimaforskning.
De kommer med rapporter sånn hvert sjette, sjuende år, litt avhengig av, av timingen. Og det en tredelt rapport, hvor den første snakker om hva vi vet sånn helt konkret, altså hva skjer fysisk med klima og hvorfor skjer det. Det det naturvitenskapelige grunnlaget. Det der vi liksom nagler CO2 fast til å være hovedbidragsyter til klimaendringene, for eksempel. Og så det en del 2 som handler om hvor store konsekvensene av klimaendringene for natur og for samfunn, og hvordan vi kan tilpasse oss. Og så det en tredje som handler om utslippene, hvor de kommer fra, og spesielt hvor vi kan kutte dem. Det på de 2 siste at det virkelig blir konkret også for kommuner i Norge og andre steder, hvor du får helt konkrete tiltak, forslag til tiltak for hvordan man kan kutte utslipp, og kanskje like viktig, hvordan man kan tilpasse seg klimaendringene. Så FNs klimapanel har som mandat å være politikkrelevant, men ikke legge føringer for politikk. Så når jeg kommer med konklusjoner etterpå nå fra klimapanelet, så det altså, vi skal gi folk som dere, verden over, beskjed om hva som skjer, hvilke muligheter som der, men vi skal ikke på noen som helst måte legge føringer for hva dere gjør, for det deres jobb. Vi forskere, vi skal legge si at dette vet vi, og så håpet da at andre fornuftige mennesker ser at ok, dette vet vi, da bør vi gjøre sånn som dette. Skal vi se hvordan det begynner å nærme seg. Det ser veldig lovende ut. Nei, vet du, strålende. Da vi i gang. Nå skal jeg spole litt kjapt på begynnelsen. Det sånn rapportene ser ut. Helt på slutten av presentasjonen så får dere en lenke til hvor dere kan laste dem ned hen. Sånn ser klimapanelet ut. Ser ganske ut som folk i dette rommet her, egentlig, bortsett fra at vi enda mer diverse når det gjelder alder og nasjonaliteter og alt sånt. Det har vært en fantastisk jobb og sitte sammen med den gjengen der og gå igjennom alt vi har lært de siste årene av naturvitenskapelig klimaforskning. For her det folk fra absolutt hele verden, absolutt alle kulturer og med alle mulige perspektiv. Og det som kommer fra klimapanelet jo en syntesebeskjed fra det. Hovedbudskapene mine for i dag, ikke nødvendigvis bare fra klimapanelet, men mer generelt. Det første, sa jeg egentlig allerede, vi vet så inderlig godt hva som skjer med klima og hvorfor. Det ikke noen spørsmål der lenger. Det masse sånne små, nerdete ting som sånne naturvitere som meg kan jobbe med. Men hovedsakene fullstendig godt etablert. Det betyr i tur også at vi vet hva som må til om vi vil stanse de endringene. Og det vil vi, for det står i Parisavtalen. Og vi vet også hva vi må forberede oss på og tilpasse oss. Det finnes et kunnskapsgrunnlag der ute som absolutt når det gjelder og bygge politikk, enten det lokalt eller globalt. Det andre vi vet, som de 2 neste, de følger av det første, det ene at utslippene av drivhusgasser, de må til null i løpet av bare noen få tiår, om vi skal greie å holde oss innenfor det Parisavtalen har sagt, eller det vi har sagt i Parisavtalen. Og det har så klart konsekvenser også for norske kommuner. Si, Norge har utslipp, men det betyr at kommunene har utslipp. Det de vi må jobbe med. Vi må også tilpasse oss til et klima som en god del varmere, og dermed en god del mer dramatisk enn det i dag. Det ikke til å unngå, uansett hva vi gjør. Og det må også skje der dere sitter. Så, veldig kjapp påminnelse av hva klimapanelet har sagt på overordnet plan. De endringene vi har sett i klima de siste 10 årene, de overalt, fra toppen av atmosfæren og ned til bunnen av havene. De veldig raske i forhold til noe vi har opplevd før som sivilisasjon. Og de uten sidestykke på tusenvis av år. Med andre ord, vi har aldri opplevd denne typen endring som sivilisasjon. Dette det som den klassiske klimaendringsgrafen som dere alle har sett mange ganger. Global oppvarming. Her har vi temperaturen til verden fra 1850 til 1900. Vi har satt den til null på den perioden der, for enkelhets skyld. Og så stiger den, og stiger, og stiger, og stiger.
og vi nå på 1,1 grad varmere. Og grunnen til at jeg viser den her egentlig at denne utviklingen har vært ganske jevn den, de siste 50 årene i hvert fall. Og det ganske lenge på denne typen klimaskala. Det vil si at hvis vi skal tenke hvordan verden går fremover, så skal det litt til at vi går av fra den kurven der. Så det går an å gjøre en ganske god forutsigelse av hva som skjer, i hvert fall til å begynne med. Hvis vi ser på litt lengre sikt også, så har klimaet dette her, temperaturen til jorda, helt tilbake igjen til år 1, så hele vår moderne tidsregning. Der ser dere hvor rask og dramatisk den endringen egentlig er. Må spørre seg hvorfor dette dramatisk, da. Det skal jeg svare på om et øyeblikk, for det jo ikke bare temperaturen som betyr noe, men bare husk den der endringen der. For det ikke bare temperatur. Hvor enn vi ser, CO2-konsentrasjonen, den har gått rett i taket. Havnivåstigningen den raskeste nå, den har vært på 3000 år, påvirker folk i kystnære områder i absolutt hele verden. Isen i Arktis, som jo veldig nær våre interesser, på det laveste nivået på i hvert fall 1000 år. Det betyr ikke nødvendigvis at den var større før det, men det betyr at det så langt tilbake enn vi kan gå med sikre målinger, så langt vi kan si noe garantert fra forskningen. Isbreer, verden over, med noen veldig, veldig få unntak, men de aller fleste steder, trekker seg tilbake. Den raskeste raten på hvert fall 2000 år, som jo dramatisk for de delene av verden hvor man bruker isbreene som kilde til fersk vann. I Norge har vi masse regn, vi får vannet fra elver på den måten, og også vannkraft. Andre steder i verden så man fullstendig avhengig av at det snør på isbreene om vinteren, så smelter det av på sommeren. Så bruker man det som vann. Her har jeg mistet noe. I hvert fall en slide borte. Ok, da tar vi den muntlig. I tillegg så har jo dette her da klare konsekvenser. Kan jeg bare sjekke hva som skjedde, om den ligger et sted senere. Det var da meget rart. Ja, i hvert fall to som er borte. Ja, ok. For det neste jeg skulle si var at dette her har jo også da konsekvenser nærmere samfunnet. Vi ser en økning i hetebølger verden over. Så å si alle steder i verden er det varmere dager, lengre hetebølger, mer intense hetebølger. Der hvor man er utsatt for ekstremregn fra før, så blir ekstremregnet også mer intenst. Ta Bergen, for så vidt også her på Østlandet. Det har å gjøre med at når verden blir varmere, så fordamper det også mer vann, og det vannet må komme ned et eller annet sted. I fravær av andre endringer så kommer det bare mer vann når det først er ekstremregn. Og det merker jo vi også her. Der hvor det da var tørt fra før, det typisk områdene hvor vannet fordamper fra, der blir det nå enda tørrere. Så mønstret av vått og tørt forsterkes verden over. Det har konsekvenser for sånne ting som brannfare, skogbranner. Vi har sett litt av det i Norge, vi har sett det enda mer i Sverige. Vi ser det i Sibir, oppover hvor skogbranner stadig flytter seg inn i nye områder. Vi ser det i Kalifornien, som har brannsesong hele året. Og så ser vi masse endringer nedover i havene. Havforsuring, varmere hav, hetebølger også i havene, som har konsekvenser for dyrelivet i havet, og etter hvert også for fiskerier. Det flytter seg enda nærmere samfunnet. Og så, sier klimapanelet da, det har også konsekvenser helt inn på vårt eget samfunn, nemlig klimaendringene, har påvirket landbruket, de har påvirket sykdommer verden over, de har påvirket økosystemer og hvordan naturen fungerer rundt oss. Det har påvirket sånne ting som mental helse, og det har på dramatiske måter påvirket særlig livet i byer rundt omkring i verden. Så klimaendringene, de ikke teoretiske, de ikke langt frem i tid, de påvirker oss den dag i dag med litt ulik styrke ulike steder i verden. Men det i dag. Hva da med fremover? For det må vi også, når vi skal lage en politikk for i dag, så må man lage en politikk som holder seg for lang tid fremover. Og da må man planlegge for fremtidige forhold. Så nøkkelspørsmålet da må jo bli, hvor varmt blir det? Og da, hvor sterke blir alle disse tilhørende endringene som jeg har listet opp? Vel, den avgjørende faktoren for hvor varmt det blir, det hvor mye drivhusgasser vi slipper ut. Det den viktige konklusjonen fra første del av klimapanelet. Slipper vi ut masse, så blir det kjempevarmt. Slipper vi ut lite, så blir det ikke så veldig varmt, og så havner verden et eller annet sted mellom der. Det det de linjene bak meg der viser. For det en sånn øvelse vi kan gjøre. Vi kan med da godt brukte klimamodeller, vi kan ta den historiske utviklingen av temperatur, det det du ser her, samme som jeg viste dere i stad, bare litt kortere del av den. Og så kan vi trekke den videre under antagelse av kjempehøye CO2-utslipp, si at vi
gi beng I klimaendringene, vi bare slipper ut masse, masse, da får vi den økningen her. Eller at vi kutter utslippene så hardt vi overhovedet klarer uten å skape en økonomisk katastrofe samtidig. Der det samfunnsvitere som inne og sier hvor mye det og det gir oss den nedre kurven der. Det vil si at virkeligheten kommer til å havne et eller annet sted mellom det spennende her, og ser det spennende, det går fra her, 1,5 grad omtrent, det den lyseblå der, det det laveste vi noen gang kan klare av global oppvarming dette århundre. Det også det Parisavtalen sier vi skal sikte mot, ned mot 1,5 grad om vi klarer, opp til nærmere 5 grader. Det regner vi heldigvis ikke så mye med, som veldig sannsynlig lenger, og godt det. Selv bare da jeg begynte å kommunisere klimaendringer for 7-8 år siden, så var dette her en linje som I høyeste grad var med og som vi måtte advare mot. I dag tror vi ikke at vi der. Vi tror derimot at vi kanskje, som dere har fått høre før I dag, skjønner jeg, kanskje sikter rundt her et eller annet sted, og selv det veldig dramatisk. Men la oss holde oss da. Det litt vanskelig å tenke den veldig lange perspektivet til 2100. La oss se bare på de neste 20 årene. Der klimapanelet veldig tydelig. Og ikke bare det, men forskningen vi bygger på da. Ser at vi her I dag. Det har så klart noe å si om vi kutter utslippene, også for de nærmeste 20 årene. Men nesten uansett så går kurvene samme vei. Vi får I hvert fall en halv grad til med global oppvarming I løpet av en 20-årsperiode. Og det kommer til å ha enorme konsekvenser for naturen rundt oss og for samfunnet. Det vi nødt til å forberede oss på. Og så det deretter at kuttene våre, hvis vi tar dem her, virkelig begynner å utgjøre noe. For da, det avgjør også hvor vi havner hen på denne vifta her oppe. Så vi må også kutte nå, men vi må I aller første grad forberede oss på de endringene som vi vet at kommer. Klimapanelet kan komme sånne kart som dette her. De viser hvert og et av de her ikonene der. Jeg venter ikke at dere leser alle sammen, men dere skjønner poenget mitt. Her det masse forskjellige fysiske endringer som vi vet kommer ulike steder I verden. Og så kan dere plukke ut deres favorittregion, enten det må være her hjemme, eller der dere liker å være på ferie, eller hva det nå for noe, og se hva de endringene som vi vet kommer til å komme. Og så må vi, for å gjøre et anslag av hvor viktig dette så må vi gå et steg til. Da må vi ha et begrep som heter klimarisiko, som dere garantert har møtt før. Jeg bare minner dere på det. En risikovurdering, det ikke bare de fysiske endringene som jeg viste dere der I stad. Ja, det blir mer ekstremregn, men hva så? Jo, det viktig hvis vi utsatt for det. Altså hvis ekstremregnet kommer der vi eller der vi har landbruket vårt, eller et sted vi virkelig bryr oss om. Og hvis vi sårbare. Hvis byene våre og landbruket vårt takler vilkårlig ekstremregn, så ikke noe farlig, for da er vi ikke sårbare I det hele tatt. Men sånn ikke virkeligheten. Vi sårbare. Så når du skal ta en risikovurdering, så må man se hva skjer fysisk, hvor utsatte vi, og hvor sårbare vi. Globalt så sier klimapanelet, eller forskningen, at over 3 milliarder mennesker bor I såkalte hotspots, hvor sårbarheten veldig, veldig høy. Det gjelder sånne ting som hele India, mye av Sentralafrika og så videre. Men vi jo ikke uten sårbarhet her I Norge heller. Og det litt den jobben som da kommer tilbake igjen til dere, som lokalpolitiker som kjenner deres samfunn. Hvor dere utsatte, og hvor dere sårbare? Vi kan komme inn som naturvitter og si, dette det som kommer til å skje I deres kommune. Men hvor utsatte dere? Hvor sårbare dere? Det det dere som vet. Så der vi nødt til å slå oss sammen. Det det ene. Det andre med den her veien fremover. Det hva må til for at vi skal klare den blå linja der og ikke havne på den røde? Hva det som ligger bak her? For dette en temperaturendring. Men bak her så ligger det jo da noen anslag om utslipp. Og de anslagene ganske klare. Her har vi utslippskurvene som ligger bak. Ikke glem den biten der, det kan vi snakke om en annen gang. Dette CO2. Det hoveddriveren, karbondioksidutslippene. De har gått oppover. Nå har vi ikke med den biten her, men den kurven går veldig godt sånn oppover her. Helt dit, og så det nødt til å skje noe. Der hvor temperaturen bare øker, det jo de hvor utslippene våre også bare øker. Det gir litt mening. Den her, ser for dere at utslippene slutter å øke nå, og så etter 2070 eller noe sånt, så begynner vi å få kontroll på dem og få dem ned. Det hører jo dessverre til da den gule kurven der, hvor temperaturen bare øker og øker.
Det fordi at CO2 lagres opp I atmosfæren. Vi kan ikke bare fortsette. Det holder ikke å stabilisere utslippene. Det som må skje med utslippene to ting. Det ene at mot slutten av århundret, mellom 2050 og 2070 en eller annen gang, på disse to blå kurvene som var de eneste hvor klima stabiliserte seg, så må utslippene faktisk både til null og bli enda mindre enn det. Det vil si at på en eller annen måte så må vi finne teknologi som tar, rydder opp etter gamle synder, tar CO2 tilbake ut av atmosfæren. Det en langsiktig greie. Regjeringen jobber med det, alle andre jobber med det. Vi nødt til å finne karbonfangst og lagring. Kollegene mine på NMBU og på CICERO jobber med dette her. Vi kjenner ikke den løsningen enda. Men enda viktigere det som ligger her. De utslippene nødt til å falle allerede nå. Hvis vi venter, så samler det seg opp for mye CO2 til at vi klarer dette her. Vi må få til kuttene I dag. Vi nødt til å finne den lavthengende frukten for å få utslippstrenden til å snu allerede I 2022. Det kanskje det viktigste og klareste budskapet innen utslippskutt. Og det det som ligger bak de to nøkkelbudskapene der. Så jeg skal gå litt bak den ene der. Hva det egentlig som skjer da med Norge I et varmere klima? Nå har jeg vist dere mye sånn globale, store ting. Norge jo, som alle land spesielle. Norge spesiell på sin måte. Og Norge, en av tingene som gjør Norge spesielt at vi så himla lange. Og vi strekker oss over to klimasoner. Og det går liksom en klimasone på tvers midt over her. Så det skikkelig herket å prøve å si noe om hva skjer med Norge, for det er så vistrakt. Selv innenfor Østlandet og Viken det jo store variasjoner, men det I hvert fall litt mindre. Men vi ser at hvis vi skal ta, altså hele Norge vil være utsatt for ekstremregn, for hetebølger, også vår definisjon av hetebølger, det noe litt annet enn pakistansk hetebølge, men likevel. Endrede sesonger, kortere vintersesong, lengre vår og høst, annerledes sommersesong, skogbrandfare, rasfare. Det gjelder nesten uansett. Og så har du en litt sånn meny, det ikke eksklusivt det der, jeg bare plukket ut noen eksempler. Vi har tap av permafrost I nord, vi har kortere vintere langs kysten her, tap av snødekke, særlig da herfra og sørover, flom og ekstremregn, særlig på kysten av Vestlandet, men også inn til oss her på Østlandet, lengre vekstsesong og ekstremtemperaturer og tørke mye rundt I sør. Jeg tror ikke det noe av dette som overrasker dere, men vi har nå tall på det, og vi kan også begynne å si ting som hvor ekstremt blir det når det virkelig blir ekstremt. Dette her fysisk klimarisiko som må håndteres lokalt med det nyeste av fremskrivninger som vi har, som vi kan levere til dere, men dere må jobbe med hvordan de skal implementeres. Og I tillegg så må også utslippene til netto null. Men klart, det innebærer også det vi kaller en omstillingsrisiko, fordi at verden kommer til å stille seg om. Dere må kutte utslipp, men folk som dere samarbeider med, og land som vi I Norge samarbeider med, kommer også til å omstille seg og kutte utslipp. Hva har det å si for den handelen, den næringen, den industrien som vi har I dag? Alt det må inn I klimaplanene. Vi vet at vi skal tilpasse oss, og vi vet at utslippene skal til null. Dette de norske utslippene. Skal vi følge Parisavtalen, så må dette her skje. Ikke helt der vi på vei, men det noe det regjeringen I prinsipp har lovt. Så, hva kan norske kommuner gjøre? Jeg naturviter, så det ikke opp til meg å svare på egentlig, men jeg spurte mine kolleger, for vi har kolleger på CICERO som jobber med det. Og dette den, dere får det her etterpå, så jeg trenger ikke å ta bildet. Dette kulepunktslista. Det viktigste, jeg slank på den på toppen. Dere må tenke både utslippskutt og klimatilpassning I sammenheng med areal- og naturforvaltning. Det ikke en enkel bestilling, men jeg lei for det, men det det som jobben til alle som forvalter I dag. Vi har så mye som nødt til å endre seg. Det må ses I sammenheng. Deretter så kommer det ord som dere nok kjenner igjen. Klimabudsjett som styringsverktøy, innarbeide I eksisterende styringsmodeller og så videre. Få oversikt over deres egne utslipp og sette mål, direkte og indirekte. Identifisere hvor dere har størst påvirkning. Også være anerkjenne at dere har begrenset påvirkning for så vidt på innslipp og innenfor kommunegrensen. Det ikke kommunen som sitter her og slipper ut. Det virksomheten innenfor arealgrensene deres. Så også ha da samarbeid med andre aktiviteter I kommunen. Det også behov for samarbeid på tvers av kommunegrenser og forvaltningsnivåer. Hvis alle sitter og gir sine egne dispensasjonssøknader, men hvor mange av dere har sittet I deres kommune og sagt at ja, nå ga den dispensasjon I nabokommunen, da kan ikke vi gjøre det her. Det var fint hvis dere gjorde det, men jeg har mistanke om at det kanskje ikke det som skjer. Men det det vi trenger, fordi norske kommuner egentlig relativt sett små. Selv Norge ganske lite, og klima- og natur- og arealforvaltningene, de på stor skala. De nesten globale.
Hvis du vil ha mer av dette her, så sitter det eksperter på Cicero. Jeg har navnene på siden her. De lett å få kontakt med. Vi samarbeider gjerne med kommuner. Vi har også en av våre kommunikasjonsfolk, Astrid Arnslett, her, som skal snakke videre med dere. Det håper vi at dere gjør. Utover det, her Ipsen-rapporten. Det finnes masse informasjon her hvis dere har lyst til å leke med dataene selv. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Bjørn. Har du tid til to spørsmål, eller? Det klart. Ja. Herlig. Før jeg går til publikumsspørsmålene, så hadde jeg lyst til å bare... Altså, vi har jo møttes i ulike sammenhenger. Du på ulike klimaorienterte konferanser, og jeg kan ikke fri meg fra å tenke å synke egentlig alvoret inn. Opplever du som formidler at... Folk virkelig begynner å ta det innover seg nå, for det har jo vært veldig sånn fjernt, og det noe som skjer langt der fremme, og så plutselig nå, de siste par årene, så ser vi den akselerasjonen. Mm. Vi ser ekstremværet. Jeg satt akkurat og leste en nyhetsmelding om flomkatastrofe i Nigeria. Kreta har det vært et veldig pussig vær. Altså, hjelper det oss å forstå at dette må vi nå ta på alvor? Det gjør det, altså... Nei, det synker ikke inn, og det tror jeg ikke det gjør oss noen av oss som ikke tilfeldigvis bor på landsbygda i Pakistan eller et eller annet sted hvor det virkelig, virkelig, virkelig har blitt alvorlig. Mm. Da begynner man å se det. Men samtidig så er det klart at vi ser alle de budskapene, og vi merker det også her i Norge. Så ja, det synker også inn. Det gjør det bare kanskje ikke i sin fulle tyngde riktig enda. Men jeg opplever jo at flere og flere tar det på alvor. Mm. Og den, altså, vi som driver med klimakommunikasjon, vi driver jo også hele tiden og tilpasser. Ikke sant? Hva er det publikum vil høre, trenger å høre? Mm. Og budskapen er helt annerledes nå enn de var bare for noen år siden. Du kan begynne mye lenger frem i historien. Mm. Trenger ikke å etablere veldig... Altså, av og til er det litt greit å bare få etablert at vi faktisk vet det vi vet. Ja. Men vi kan gå mye mer inn på de faktiske konsekvensene og hvordan vi kan tilpasse oss. Vi kan håpe at vi unngår det jeg pleier å kalle det Gudmund Hernes øyeblikk. Altså, han hadde et foredrag for en del år tilbake hvor han dokumenterte at det eneste som får verden til å faktisk forandre seg er når det blir tilstrekkelig fælt. Ja. Altså, vi kommer til å løse klimakrisen, det må bare bli fælt nok først. Så vi kan jo håpe da, at vi greier å snu før vi er der. Det får vi håpe, for da er det jo for sent, ja. Akkurat når det gjelder klima, tenker jeg. Men det er så. Noen spørsmål. Det ene her tror jeg kom før du viste den 7-punktslista di. For det er sånn topp 3 tips til politikerne som sitter her i dag, og som ofte tenker i 4-årsperioder, for utslippskutt. Få etablert det utslippsregnskapet, og gjerne også et arealregnskap, som et førende prinsipp for all kommuneforvaltning. Mm-hmm. Det er ikke mitt tips, det kommer fra samfunnsutviklerne og de som jobber med det, også fra kommunefolk. Ja. Og få til på en eller annen måte den helheten i forvaltningen, sånn at det ikke er en liten klimadivisjon der borte, og så en naturdivisjon der, og så en arealdivisjon der. Så få til den overbygningen, sånn at dere jobber sammen. Ja, det var 2. Ja, jeg tror det holder. Ja, ok. Ok, fint. Tanja, som holdt et innlegg tidligere i dag fra Include, hun spør hva sier klimapanelet om økonomisk vekst som årsak til klimaproblemet? Altså, det er ikke økonomisk vekst i seg selv som er årsak til klimaproblemet, fordi at økonomisk vekst er bare tall. Mm. Det er forbruket som ligger under der. Mm. Ikke sant? Og det, ja, sånn som verden er nå, dersom vi hadde fått ned veksttanken, så ville vi også fått mer bukt med ressursbrukene. Men ikke sant? Greia er at for å ha økonomisk vekst, så har man trengt energi, og ressurser. Ja. For å ha energi og ressurser, så trenger du uthenting av energi fra naturen som er bruk av fossile brensler, og dermed så fører det til utslipp, ja. Og dermed så fører det til klimaendringer. Så det har vært direkte koblet. Man jobber jo nå, sånn helt uavhengig om du skal ha økonomisk vekst eller ikke, så jobber man jo med å dekoble de fra hverandre, for i øyeblikket du går over til ren fornybar energi. Så vil du fortsatt måtte hente ut mer og mer og mer energi fra naturen, men du vil gjøre det uten klimagassutslipp. Ja. Så liksom, i prinsippet så kan du dekoble den. Det vil si at fra klimapanelets side så går man ikke egentlig inn i den diskusjonen om økonomisk vekst. Det er ikke nødvendigvis der det ligger. Men det er klart, sånn som det er i dag, hvor utslippene er direkte koblet til veksten, så er det klart det. Og særlig da, altså effektiviseringen, hvis du skal snakke god økonomi, det er ikke noen grunn til å sløse. Vi vet at vi misbruker mye energi, vi misbruker mye ressurser, bare se på matsløsing og alt sånt. Hvis vi fortsetter vekst, så kan man i hvert fall gjøre det gjennom å redusere sløsing i første omgang. Mm. Det er en vinn-vinn-situasjon. Mm.
høres jo veldig enkelt ut, og så var det å få det gjort i praksis da. Veldig mange begynner å fokusere på klimatilpassning i stedet for utslippskutt. Hva tenker klimapanelet om det? Du hadde jo til og med lagt inn som et sånt premiss du, i det første punktet ditt. Ja. Det var bare det der med i stedet for da. Vi er nødt til å gjøre begge deler. Ja. Det er vel snarere det at det har vært veldig... Altså det ble etter Parisavtalen og etter en del IPCC-rapporter, så ble det gledelig fokus på utslippskutt. Ja. Det er noe man får til. Men så må vi også huske at vi er også nødt til å tilpasse oss, for vi vet det kommer endringer. Dersom utslippskuttene kunne tatt oss dit enn at vi hadde stabilisert klimaet på dagens nivå, så hadde klimatilpassningene kommet litt av seg selv. Men vi vet at det blir så mye verre, dessverre. Fordi at den der ekstra halve graden som kommer nå, den kommer til å bety mye mer enn den halve graden som vi har hatt bak oss de siste 20-30 årene. Et siste spørsmål, hvor jeg slår sammen to. Hva din vurdering av hvor godt dagens klimapolitikk og tiltak tar hensyn til naturkrisen som en forutsetning for klimatilpassning? Og så legger jeg på, for her er det noen som ønsker å få litt ekstra inspirasjon. Finns det gode eksempler på hvordan kommunepolitikere har klart å løfte blikket til å ta globalt ansvar lokalt? Gode tips, Helsing ordfører. Altså, det med natur opplever jeg jo også at blir mer og mer fokus heldigvis. Altså det enkle svaret er nei. Vi har ikke greid å se det i sammenheng. Det har jo ikke forskere heller. Det er jo først nå i det siste at vi har satt sammen de store forskerpanelene som klimapanelet og naturpanelet til å faktisk se det under ett. Et av poengene jeg pleier å dra ned for å snakke litt lenger, et av de scenariene som jeg viser tilbake her, som er det, hvor vi det mest sannsynlige, hvor vi stabiliserer verden på 2 grader, det under der så ligger det en antakelse av en helt vanvittig økning i bruk av biobrensler. Ingen har egentlig spurt de landene det er snakk om der, om de har lyst til å bruke halvparten av arealet sitt og gro monokulturskog. Og ingen har spurt naturpanelet om det var en god idé. Det er bare sånn de ser mest økonomisk ut i de modellene som er brukt. Sånne ting er vi nødt til å rydde opp i. Det er man klar over. Det er samfunnsøkonomiske nesten, prinsipper som ligger til grunn. Det er det. Ja. Når det gjelder gode eksempler, så sliter jeg faktisk litt. Ikke fordi det har litt med kompetanseområdet å gjøre, men hvis dere går og snakker med Astrid Arnslett der borte, så aner meg at hun kanskje har noen, for hun jobber mye tettere på det. Hun har vært rundt hele Norge og gjort ting som dette her. Jeg vet det finnes noen der, jeg bare kommer ikke på det med øyeblikket. Da får Astrid ta den ballen etter hvert. Bjørn, tusen takk for et viktig og godt foredrag, og for sporty innstilling til både deg og Fanny når teknikken ikke alltid spiller på lag. Jeg synes dere løste det veldig bra begge to, så igjen tusen takk til deg, Bjørn, som sagt. Takk skal dere ha. Og folkens, tidligere i dag så møttes ordførere, vareordførere og kommunedirektører / rådmenn til en egen samling her på hotellet. Jeg var ikke til stede der selv, men jeg har skjønt at de ble utfordret til å drøfte ulike temaer. Der sitter Kjetil, ja. Og jeg tror sosialt rettferdig omstilling kanskje også var et tema. Ja, det var det. Og hvordan de gjennom samarbeid kan hjelpe hverandre på veien mot lavutslippssamfunnet, som vel var punkt nummer 7, tror jeg, i den 7-punktslista som Bjørn viste oss nå i sted. Og så vet jeg at det ble tatt noen notater og gjort noen oppsummeringer, og Fanny er en technical wizard som nå har fått hovedpunktene fra denne toppledersamlingen opp på skjermen, as we speak. Så det er veldig bra. Og jeg har ikke tenkt å prøve å oppsummere dette selv, så jeg inviterer opp Kjetil Bjørklund fra KS på scenen. Så bare klapp han opp, så skal jeg fortelle hvem han er. Skal du ha litt sånn distanse til meg nå, Kjetil, og komme bort deg? Jeg liker jo ikke å ha sånn avstand mellom folk. Jeg er veldig glad for at pandemien er såpass lite til stede at den tillater oss å være litt mer nære. Ja. Kjetil her, han er såkalt fagleder for klima i KS, og det betyr jo i praksis at du har det faglige hovedansvaret du, når det gjelder klimaarbeidet i organisasjonen KS. Og innunder det så kommer jo da både utslippsreduksjoner og klimatilpassning, som vi jo har snakket en del om nå, og energiomstilling er også en del av dette. Vi må ikke snakke så mye om det i dag, men det ligger jo på en måte implicit i det. Fortell oss, Kjetil, hva sa disse topplederne i dag da? Jeg er veldig nysgjerrig på det, faktisk. Takk for det. Det var oppmuntrende nyheter, slik jeg kan se det i all hovedsak. Det sirkulerte jo rundt noen hovedspørsmål. Hvor er vi i dag? Hvor er det skoen faktisk trykker? Det var også rom til å fortelle om hvor godt det går i klimaarbeidet. Men hovedfokus var på hvor er det vi kan jobbe for å komme videre. Den positive var jo at det er stor politisk enighet om klimaarbeidet og klimamål. Det er ikke der utfordringen ligger i kommunene.
Det er jo bra. Ja, det er veldig bra. Ja. Men så er jo utfordringen det å gå fra planen, som kan være utmerket, fra samfunnsplanen som har perfekte visjoner, til gjennomføringen av praksisen, de konkrete klimateltakene. Ja. Da blir det litt mer utfordrende. Ja. Og så er jo da spørsmålet, hvordan skal vi kommunisere, eller hvordan skal kommunen kommunisere dette til innbyggere? Og hvordan skal man greie å allokere ressurser til å gjennomføre? Altså, hvordan kommuniserer at det innmari vanskelig? Nei, at man, hvordan man faktisk skal kunne greie å gjennomføre mer. Ja. Mm-hmm. Så, kan jeg bare spørre deg, fordi at det med inkludering og på en måte det å ta folk med på lag har vært en del av det man snakket om tidligere I dag. Denne samlingen var jo før vi hadde hørt Tanja Winther. Ja. Mm. Hvor opptatt var de av det? Altså sånn typ medvirkning, inkluderende prosesser og så videre? Faktisk opptatt av det. Jeg kommer litt inn på det litt lenger ned. Ja. En annen god nyhet jo at det godt samarbeid. Alle kommuner samarbeider jo om disse problemstillingene på ulike måter I allerede eksisterende samhandlingsflater. Men det var jo flere som påpekte at vi har jo regionale nettverk, vi har jo også nasjonale, men det finnes jo også en god del internasjonal kontakt mellom kommunene, og her det mulig og nødvendig å bruke de nettverka. Mm. Det viktig å samordne ressurser, for det mange felles tiltak å samarbeide om, men det kom opp som en utfordring at nettverka kan godt samhandle bedre med hverandre. I praksis da primært? Eller? Ja, det må vi legge til grunn. Ja. Og så så vi litt på hva det vi faktisk trenger, og hvilke løsninger det vi ser for oss. Ja. Og da kom jo dette spørsmålet om finansiering av klimateltak opp. Det jo et hett tema, det har det vært her også. Mm. Vi har en regjering som har brukt all sin kløkt til å greie å finne ut at det viktigste virkemidlet for å greie å få til omstilling I norske kommuner skal legges ned, så det jo litt å ta tak I. Men etter oppsiktsvekkende så kom det jo fram at det å velge klimateltak lettere med statlig tilgjengelige støtteordninger. Så da kan vi vente et aldri så lite vikenopprør da, eller? Det vet ikke jeg, men det var et sånn ganske tydelig... Sånn protesttog inn til... Tydelige signaler. Ja, ok. Og så kom det opp noe spennende som en erfaring at det å kommunisere til innbyggere gjennom gjennomføring av konkrete klimateltak og ikke overordnede planer kanskje en måte å gjøre det på. Altså at når folk får høre om hva slags bidrag de faktisk skal gjøre I det konkrete, så kan det være lettere å få gjennomslag. Det jo en måte å kommunisere på. Mm. Og da var det ikke konkrete der, eller? Ja, det ble jo påpekt det å ta tak I de helt lavt hengende frukta. Ja. Og fokusere og bruke målgrupper som har engasjement og omstillingsvilje. Så det å bruke konkret tiltaksgjennomføring som en inngang til å kommunisere med innbyggere, og da kom dette med rettferdig omstilling og helheten I omstillingsarbeid, og utfordringen I å få opp medvirkning fra ulike grupper, men gjennom det konkrete. Men snakket dere da noe om helt sånn spesifikke eksempler, eller sånn utgitte, hva handler det om? Det på energifeltet, det innenfor landbruk, det... Det var oppe flere. Det var jo oppe en del knyttet til avfall, blant annet, og bygg, og bruk av bruk om igjen I ulike prosesser, altså gjenbruksperspektiver og så videre. Så det var noen eksempler. Og det var også noe fokus på målgrupper. Det var prat om ungdomsråd og forskjellige. Ja. Og så var det jo litt snakk om arealpolitikk, som Bjørn også var inne på. Og det å bruke reguleringsplanarbeid for å legge føringer ble jo nevnt av flere. Gå foran I innkjøp og utbygging, altså at kommunen går foran, at det kan bidra til en forbildeeffekt som som inspirerer folk til å gjøre det samme, for eksempel. Ja, ja. Litt sånn som Arendal har gjort. Eller? Ja, Asker kommunen og ombruk av kontormøbler, for eksempel, ble jo nevnt I den sammenhengen. Ja. Jeg tenker meg på arealbruken. Men, ja, men når det gjaldt arealbruken, så var det jo noen utfordringer knyttet til at det å, I det øyeblikket du begrenser utbyggere, så blir det jo en stor diskusjon, så det var jo litt med det. Men at reguleringsplanene har et større potensial for å legge sterkere føringer, ble nevnt spesielt da. Og så ble det jo nevnt dette at man bør gå foran, som jeg var inne på.
og at det bidrar til at også befolkningen ser at man kan gjøre mer. Og så ble det jo påpekt at dette med innovasjon I offentlig sektor, som vi prater om at vi skal begynne med nå, at vi får penger til å gjøre det, har et betydelig potensial, og at det ikke nødvendigvis slik at om innovasjonsprosesser nødvendigvis trenger å koste mer. Men det vi vel egentlig hørte veldig tydelig fra Bjørn nå, jo det hovedpoenget av at dersom vi skal håndtere denne utfordringen, så må vi jo alle bidra så godt det mulig, og strekke oss så langt det mulig. At det forutsetter jo på en måte en konkret samhandling mellom kommunen, da, næringslivet, befolkningen. Mm. Og ikke når vel? Eller, altså ikke hvis mener, men når ja. Må det være. Ja. Og så ble det jo faktisk sagt ganske tydelig at kommunene jo veldig opptatt av å følge opp de politiske ambisjonene, men at det behov for klare retningslinjer nasjonalt, ja. Og et klart ansvar, lovverk, så ansvaret ikke på en måte legges over på den enkelte kommune. Så det var vel egentlig hovedtrekket I dette oppledeforumet. Ja. Og det var vel ingenting her som var helt oppsiktsvekkende, men jeg synes det positivt at man betoner at det ikke politikken som står I vegen, men at vi mer over I det konkrete. Ja. Det har kommet inn et par spørsmål. Jeg må bare ta det ene I alle fall til det veldig kjapt her. Det litt off-topic, men kanskje ikke. Hvordan jobber dere I KS med dette klimasatskuttet I forslaget til statsbudsjett? Ja, vi jobber jo med det på ulike måter. Vi har jo, det jo høringer på Stortinget denne uka. Vi har jo spilt inn til Finanskomiteen, vi har spilt inn til Energi- og Miljøkomiteen, blant annet. Og så har vi jo hatt oppmerksomhet på dette lenge. Vi spilte jo inn som en av de tydelige kravene til forarbeidene for det til statsbudsjettet, altså allerede I januar. Så på ulike måter så har vi jo gjort det. Ja. Og så jo selvfølgelig, vi ser jo det samme som alle andre, at dette, spørsmålet om dette en lissepassning til forhandlingen, eller om det det at man rent faktisk ikke har penger til dette, dette jo et forhandlingsspørsmål. Regjeringen har lagt frem et budsjettforslag som man skal ha et flertall for. Mm. Og med den, min vurdering jo at med den skattepakka som lagt frem rett før dette I statsbudsjettet, så det jo ikke veldig mange partier I Stortinget som kommer til å lage forlik rundt dette I statsbudsjettet, men det kan jo være andre synspunkter på det. Ja, det får man se. Ja, bare et praktisk spørsmål. Hvordan tas den diskusjonen dere hadde I dag videre, og hvordan blir ordfører eller kommuner som ikke var til stede I dag informert? Altså, dette hovedpoenget med denne balken her var jo ikke nødvendigvis å prate om hvilke tiltak man skulle ha gjennomført som man ikke føler at man får gjennomført, men helhetlig omstilling. Mm. Hvordan skal en kommunedirektor jobbe med sin organisasjon for å få alle med? Hvordan skal politikken greie å lage beslutninger som får befolkningen med seg og så videre? Det var det som på en måte var hoved. Og dette jobbes jo med i daglige, men det ble jo også helt konkret prat om dette mot slutten, dette med klimaviken og hvordan skal man organisere klimaarbeidet når denne fylkestrukturen endres og så videre, så det var jo helt på det konkrete. Ja. Kjetil, det var det man rakk så langt. Marte, du kan egentlig bare la spørsmålene som ligger der ligge nå, så kan vi se om man kan ta dem med videre. Tusen takk skal du ha, Kjetil Bjerkerud. Takk for meg. Da skal vi, nemlig, for nå har vi jo hørt veldig mye om klimautfordringene, hva vi må gjøre, vi har fått definert også hva som kjennetegner en sosialt rettferdig omstilling, og ikke minst fått et innblikk I ulike verktøy som skal hjelpe dere på vei. Men hva nå? Hvor godt rigget nå egentlig kommunene til å gjennomføre denne omstillingen på en måte som tar hensyn til alle? Hva forventninger har frivillige organisasjoner, næringslivet og andre deler av offentlig sektor til kommunene? Nå ser jeg litt rundt bare for å sjekke at jeg har fått alle med meg. Det har jeg fint. Da kan jeg nemlig invitere følgende fine panel opp til å diskutere dette gjennom den neste drøye halvtimen. Da vil jeg ha opp, og så, nesten sånn, liksom, nå kommer rektor og roper opp liksom, første klasse, og så skal dere plassere dere. Så, ok, bare bær over med meg. Når du har fått navnet ditt opplest, så setter du deg ytterst og innover. Okay. Så Andrew Kroglund, generalsekretær I Besteforeldrenes klimaaksjon. Velkommen, sett deg ytterst, og så klapper dere de opp. Og så det Gjermund Løyning, som direktør for regioner og samfunn I NHO. Det sier man der. Hei, Gjermund. Johan Øvrevik, som fagdirektør for forskning ved FHI innenfor klima- og miljøområdet. Og så blir det et gjensyn med Anette. Hvor der var du? Langt bak. Anette Lindahl Råkjil, som fortsatt fylkesråd for plan, klima og miljø I Viken.
Så har vi Merete Hunter-Ganderud, som er ordfører I Flå kommune. Altså, de gjemmer seg langt bak disse politikerne. De må løpe opp. Yes! Og sist, men ikke minst, jeg har sett han, jeg ser han ikke akkurat nå, Atle Ostensen, som varaordfører I Fredrikstad kommune. Der var du, og nestleder I Klima Østfold. Velkommen og kom. Yes, det trapp her bak meg. Supert, da skal jeg bare stille meg sånn at alle I panelet på plass. Der, sånn. Velkommen opp, folkens. Hyggelig å se dere. Jeg har veldig dårlige linser, så jeg ser egentlig ikke så veldig mye, men det, jeg ser nok til å lese her, I fall det bra. Og jeg har... jeg skal ikke stå for nærme deg, Atle. Det merker jeg nå. Jeg har lyst til å ta en liten sånn introduksjonsrunde med dere aller først. Og da starter jeg da ytterst med deg, Andrew Kroglund. Andrew her generalsekretær da I Besteforeldrenes klimaaksjon, som startet som en serie opprop. Ja, jeg skal snakke litt saktere. Besteforeldrenes klimaaksjon, det startet som en serie opprop fra engasjerte besteforeldre I 2006, og den gangen så var de tilknyttet Framtiden I våre hender. Og nå, de siste 10 årene, vil det si, så dere altså da en medlemsorganisasjon som jobber for å få ned klimagassutslippene overall. Dere naturlig utålmodige på klimaets vegne og uttrykker ofte frustrasjon over norsk klimapolitikk. Og da lurer jeg jo på, for du har jo vært her lenge nå, Andrew, og hørt på det som har blitt sagt. Hva slags konkrete grep dere forventet at kommunene skal ta nå med den marsjordren vi fikk fra Bjørn her nå I sted? Ja, la meg bare først si at jeg synes det kult å være I Drammen, fordi hver mandag så danser jeg salsa 3 timer. På kurs, og det kan jeg anbefale hvis dere vil bli kvitt klimaangst og alt det her. Glem alt som heter den virkelige verden, og dans salsa, det veldig, veldig fint. Og det gjør du I Drammen? Det gjør jeg I Drammen. Av ulike årsaker så ble det I Drammen hver mandag. Nei, altså dette et nesten umulig spørsmål å svare på. Ja. Altså, vi har jo hatt så mye gode svar her på alt det gode arbeidet som gjøres I KS og I kommunen, og liksom, vi I Norge jo heldige. Vi har et type politisk system som fungerer godt, vi har gode byråkrater, vi har et godt styringssystem og høy grad av tillit. Samtidig, utifra det Bjørn Samset og andre forteller oss, så står vi overfor et tidsskille. Og dere I kommunen på en måte I første linja. Altså et nytt narrativ, en ny visjon om hvor vi vil som samfunn, ligger jo bare å vente på oss. Og det vil jo kreve stor grad av omstilling. Og her det liksom opp til dere å være offensive, tror jeg, med bruk av media og få med dere innbyggerne på rundebordskonferanser, kafé-dialogmøter, for å skape på en måte tillit til at det dere foreslår til det beste for oss alle. Ja, ja for hva det det viktigste grepet, tenker du, for å få det til å bli... liksom I tråd med denne sosialt rettferdige omstillingen også? Det I alle fall veldig viktig, hvis ikke får du bare gule vester og protester og sosial divisjon på en måte, og det ingen kjent med. Og så klart at kommunene og dere som både som politikere og byråkrater nødt til å tørre å være litt modigere. Det gjelder ikke sant? I alt som heter handlingsplaner og økonomiplaner, så må klima- og naturdimensjon med. Så vi må begynne å tenke annerledes. Altså det øverste parametret at vi skal ha natur I balanse. Mm. Kommunene jo de som I anførselstegn ødelegger aller mest av norsk natur, for eksempel. Hva legger du I det? Jo, for eksempel, jeg en av de som med I den forstand at forbruket skrus opp. Jeg en hytte opp I Eggedal, uten strøm. Men når jeg kjører over fjellet mot Nesbyen, og ser altså den ødeleggelsen som skjer oppe ved Norefjell. Det helt vilt. Altså veier, garasjer, hus på størrelse med vanlige hus, alt med oppvarmet garasjer og gulv og oppvaskmaskiner og alt det her. Jeg tenker på Christian Skretsvik som har malt det her fantastiske natt ved Djupsjøen for eksempel. Hadde han blitt med på en biltur over fjellet så hadde han gått ut av bilen og spydd. Så hæslig og så dårlig arbeid det gjort. Og her på en måte noe av problemet, ikke sant? Vi alle del av det problemet, for vi har en enorm kjøpekraft. Mm. Det noen få prosent fattige I Norge, men vi andre middelklasser, om vi akademikere eller ikke, vi har en enorm kjøpekraft, og den økes med cirka 2-3% hvert år, bortsett fra når det små dipper. Mm. Andrew? Jeg skjønner at du engasjert, og du skal få til å komme av Tore igjen senere, men vi skal fortsette intro-runden. Og kjøpekraft jo på en måte et stikkord til neste mann I panelet, som Gjermund Løyning.
For 2 uker siden så var titlen din regiondirektør I NHO Viken Oslo, men da skiftet du stilling til direktør for regioner og samfunn I NHO. Hjertet ditt banker nok fortsatt for Viken, går jeg utifra, og du opptatt av å få til det du kaller en god omstilling. Og med NHO-brillene på så betyr jo det at den skal bidra til at folk I arbeid og altså har denne kjøpekraften som Andrew snakket om. Og når du nå ser Viken under ett, hva for noen arbeidsplasser eller yrker frykter du forsvinner I en sånn omstilling, og hvilke nye det som da kan bli skapt? Nei, jeg ble litt nysgjerrig på hva det var som gjør at jeg økte forbruket, om det var det at jeg begynte å jobbe eller ikke, men det var ikke det, det, var ikke det du spurte om. Nei, bare for å presisere hvilken titel du har nå. Ja, det var veldig fint gjort. Du sa titlen helt riktig. For å svare på spørsmålet ditt, så tror jeg det som kanskje jeg sitter med akkurat nå, jeg kom litt sent til konferansen, for jeg var på NHO-styre, hovedstyremøte I dag. Ja. Og det som jeg hører fra bedriften akkurat nå, det bekymrer meg litt når du spør hvilke bedrifter det som kommer til å ikke klare omstillingen. Jeg tror mange bedrifter opplever verden som veldig urolig akkurat nå. Ja. Med krig I Europa, med råvarepriser som litt ute av kontroll. Vi har jo hatt strømdebatten I Norge, og det bare forsmaken kanskje på det vi kommer til å oppleve. Mm. Så det og den som, uroen det jo ikke bare næringslivet som kjenner Nei, og den tror jeg vi alle kjenner på. Så det som jeg bekymret for jo at dette kan... En del av de utfordringene vi så før pandemien og før krigen, de blir jo ikke borte. Nei. Og dette jo av de tingene som... Så det jeg håper at vi klarer å adressere de utfordringene vi står I akkurat nå, men ikke miste det langsiktige blikket på hvor vi skal I forhold til klimaomstilling og det grønne skiftet, at ikke vi klarer, at vi klarer å gjøre begge de to tingene samtidig, det jeg veldig opptatt av. Og så spør du hvilke bedrifter kommer til å klare seg. Jeg tror at veldig mange, altså de bedriftene som ikke kommer til å klare seg, det de som ikke vil omstille seg, ferdig snakket. Mm. Så det veldig enkelt å svare kort på. Mm. Men jeg tror veldig mange bedrifter nå I en prosess hvor man ser at I fremtiden så kommer vi til å levere noe helt annet enn det vi har levert fram til I dag. Så bedriftene vil kanskje ikke være til å kjenne igjen. De vil endre markeder, de vil endre hvilke produkter og tjenester de leverer, og det de helt nødt til hvis man skal overleve. Så det et vannskille I næringsliv også, dette her. Og så det jo kommunenes rolle som står I fokus her ja. I dag, og hvilken rolle spiller de I Nei. Dette arbeidet da, tenker du? Altså, jeg tror jo at dere kommer til å være med på å avgjøre også om vi klarer å få fram norske ideer, om vi klarer å få til en del av verdiskapningen her hjemme. For det jo ikke bare Norge som står foran denne omstillingen. Hvis du har en god idé på det grønne skiftet som kan være med på å løse noen av utfordringene kommunen også står I, så jo hele verden et marked. Mm. Så dere jo med på å vurdere hvilke ideer som kan løftes og som kan skaleres. Så jeg veldig tro på at I denne salen så sitter det folk som kommer til å være med og påvirke hvilke bedrifter som skal lykkes og hvilke ideer som skal nå gjennom, for det, kommunene har gjennom sin egen virksomhet også et kjempemulighet til å velge gode leverandører som tenker langsiktig og løfter fram innovasjon. Og, så det kjempemuligheter som ligger innenfor dette området. Mm. Takk skal du ha så langt. Jeg går videre til neste mann I panelet, og det deg, Johan Øvrevik. Du fagdirektør og forsker ved Folkehelseinstituttet, og spesialområdet til Johan luft. Og da regner jeg også med da luftforurensning, antar jeg. Din seksjon, eller område som det heter I FHI, klima og miljø, jobber mest med å foreta risikovurderinger av ulike miljøfaktorer. Men dere har jo også klimaendringer og helse som et strategisk satsingsområde om dagen. Og jeg må jo si at jeg synes det veldig spennende å ha FHI med I samtalen og panelet her, fordi at vi snakker jo ikke så veldig ofte om folkehelse I sammenheng med klimautfordringene. Og likevel så mener jo da WHO, altså Verdens helseorganisasjon, at klimaendringer nå den største trusselen mot folkehelsa. Og da vil jeg gjerne, Johanna, til du med ditt fagblikk aller først forklare oss hvorfor mener WHO dette? Det ikke bare WHO som mener det, det jo samstemt omtrent fra... Har du skrudd på mikrofonen din? Hører du bare? Ja, det har du. Ja. Yes. Hører du meg? Ja. Ja. Nei, altså dette gikk også nesten samtlige ledende helsetidsskrift ut opp. Og fronta for siste klimatoppmøte. Ja. At dette den største utfordringen vi har I årene fremover på folkehelsefeltet. Og det skyldes jo først og fremst at effekten av klimaendringer så massiv. Bjørn Samset har vist oss litt av disse prognosene, men de treffer voldsomt, og de treffer over hele verden. Og de treffer havet der det bor flest mennesker, og ikke bare flest mennesker, men
men også de mest sårbare. Mm. Det særlig I fattige områder at dette vil bli veldig vanskelig å håndtere. Og da snakker man om hetebølger, flom, altså. Ja, altså det jo både de direkte effektene av klima, som egentlig heter flom, tørke og sånn. Ja, tørke og hever vannstand og så videre, men det også de masse indirekte effekter på matsystemene våre, spredning av smittsomme sykdommer. Vi vet at malaria antageligvis på vei tilbake I Europa, ikke sant? Flåtten sprer seg I Norge, og vi har sett I forbindelse med flomkatastrofen I Pakistan at det voldsomme problemer med mygg, myggeksponering og så videre. Så vil du få store befolkningsgrupper som antageligvis vil tvinges på flukt. Altså det store problemer med folkevandringer. Du vil påvirke økonomien til folk, og det vet vi ekstremt viktig for helse. Og så videre og så videre. Så mantra egentlig god helse et godt klimatiltak, eller? For å snu på det? Ja, og godt klimatiltak også god helse. Ja. Så jeg tror disse henger sammen. Og så det veldig mye av det vi kaller samvirkende effekter her. Jeg nevner jeg jobber med luft, ikke sant? Med mye av luftforurensningsproblematikken skyldes jo forbrenning av fossilt brennstoff. Ja. Så ved å redusere CO2-utslipp så forventer vi også at du reduserer mye av svevestøvsproblematikken. Så det må ikke den sammenhengen der litt kompleks. Ja. Tusen takk. Du kommer også tilbake igjen. Jeg fortsetter intro-runden. Og den litt sånn lang, det for at dere skal bli litt sånn kjent med det dere står for her. Og så må jeg bare minne om at Slido åpent, så det lov å sende inn spørsmål og kommentarer der også. Anette Lindahl Råkjell, vi har jo møtt deg allerede I dag. Og jeg tenker at jeg hadde vært liksom Altså, du jo da fortsatt fylkesråd da, for planen klima og miljø I Viken, og representerer Senterpartiet. Og jeg hadde bare lyst til å nevne det ambisiøse klimamålet til Viken. Innen 2030 så skal dere ha kuttet utslipp med minst 80%. Hvor viktige kommunene, enkeltkommunene, I å nå det målet? Nei, alle bor jo I en kommune, ja. Så jeg tenker at egentlig det svaret. Og den målsettingen da, den fra Viken fylkeskommunes planstrategi, som vi vedtok I desember 2020. Mm. Så det en godt etablert målsetning, men som jeg pleier å si når jeg rundt på møter I fylkeskommunen, så kan ikke fylkeskommunen redde verden alene. Nei. Det må vi ha med oss hele samfunnet på. Og kommunene som både arealmyndighet, som også det har vært snakket om her tidligere, og som der alle folka bor, en utrolig viktig aktør I det arbeidet. Men hva det viktigste bidraget fylkeskommunen kan komme med da? Dere primært en gulrot eller en pisk når det gjelder å legge forholdene til rette for at kommunene skal klare denne store jobben? Nei, altså, vi jo regional planmyndighet, ja. Og I det arbeidet som vi jobber med nå, med nye breie plangrunnlag for Viken, og som de nye fylkeskommunene skal ta med seg videre, så gjør vi jo et viktig arbeid, og legger både noen mål, men også noen strategier for hvordan vi skal komme oss dit. Og det å ha med kommunene på veien I prosessen for at vi enige om det som skal stå der, innmari viktig. Mm. Ellers jo Klimaviken, har vi jo snakket mye om allerede, det en viktig arena for samarbeid. Men så merket jeg meg også det fra toppledersamlingen at det etterlyses klarere mål, og det etterlyses klarere krav. Og fylkeskommunen I seg selv kan ikke sette så veldig mange av de kravene, men de kan I hvert fall hjelpe til å følge opp det som kommer fra nasjonalt, sånn at kommunene kan nå de målene, eller oppnå de kravene. Jeg begynte bare å le, fordi Gjermund ba meg for ordet sånn kjapt. Jeg tenkte jeg skulle skryte av fylkeskommunen. Det rom for det I programmet? Ja, kjør på. Det? Ta det fordi, før du kommer til kommunen. Jeg vil jo si at Viken fylkeskommune har jo med å finansiere et prosjekt som vi skal lansere senere denne uka. Bærekraftsløftet Viken. Og det et kjempegodt samarbeid, mener jeg, hvor fylkeskommunen kan gjøre en rolle som også kan få kommunene til å trekke sammen. Og det et prosjekt som KS, NO, LO, Innovasjon Norge og Viken fylkeskommune står samlet om, hvor vi skal utfordre kommunene til å kartlegge hvordan de ligger an I forhold til bærekraftsmålene. Første fase, finne ut hvordan de ligger an. Og fase 2, kan vi finne noen bedrifter som kan være med på å løse de utfordringene som kommunene har. Så det sånn veldig godt eksempel for meg at fylkeskommunen kan være en tilrettelegger som gjør at vi kan finne løsninger som faktisk kan skape
løse utfordringen og også sikre verdiskaping for bedriftene. Så det var dagens blomst til fylkeskommunen. Tusen takk. Veldig bra. La oss håpe det rom for flere blomster i løpet av de neste minuttene. Nå det på tide å høre fra de to kommunene i panelet, og vi starter med Flå kommune. Der du ordfører, Merete Hønteopp-Ganrud. Du representerer Arbeiderpartiet. Og Merete her ikke opprinnelig flåbu, jeg vet ikke om det kalles det, men I alle fall du ikke opprinnelig fra Flå. Du fløværing kalles det. Fløværing, takk skal du ha. Og det, eller du kommer da opprinnelig fra kommunen hans, ja, faktisk. Fra ja, fra Fredrikstad. Fredrikstad, nemlig. Du hadde hytte oppe i Flå, og så trivdes du vel så godt på hytta at du hadde lyst til å flytte dit. Og så skjønte du etter hvert at for å bli godt kjent med folk, så ville du gå inn I politikken. Og vips, så du ordfører. Ja, nå hørtes det ut som det var veldig enkelt. Du har sikkert altså, jobbet knallhardt for å komme dit. Uansett, så hadde jeg lyst til å spørre deg, Merete. Hvor godt rigget vil du si at kommunen din til å gjennomføre omstillingen på en måte som sosialt rettferdig og tar alle nødvendige hensyn, også opp mot næringsliv, opp mot generasjoner, opp mot folkehelse. Ingen liten oppgave. Nei, det var ikke noe lite spørsmål heller, kjente jeg. Du, det jo en pågående prosess. Det jo ikke noe sånn quick fix som vi alle eier svaret på her og nå. Det jo noe som endrer seg. Det jo bare endret seg de fem siste årene på hvordan kommunene må tilpasse seg. Det jo denne her fantastiske samfunnsdelen som vi pratet om tidligere i dag, som et veldig, veldig viktig arbeidsverktøy for alle kommunene. Og der jobbes jo nå inn å få FNs bærekraftmål over hele fløya. Så det et veldig viktig system, og vi må ikke glemme den samfunnsdelen vi først har jobbet med, og det jo litt av det samme som andre planer kommunene har, at den må faktisk ligge fremme I pannebrasken på oss politikere hele tiden, for har man en god samfunnsdel, så har man også godt verktøy for veldig mange eventualiteter som måtte komme. Og så har vi jo hørt gjennom dagen at det stilles jo krav til dere som kommune, fra stat, fra fylkeskommune og så videre. Men her det et spørsmål, og som sikkert Atle også har lyst til å svare på. Kan dere som kommune sette krav til innbyggerne dere? Så hvordan kan dere I tilfelle gjøre det? Og forventer dere å få noen krav tilbake igjen fra innbyggerne? Med tanke på overgang da, til dette lavutslippssamfunnet. Hvordan den dynamikken? Ja, noe av det første vi startet med jo... Flå jo først I Hallingdal, vi en del av et interkommunalt samarbeid med mange tjenester som vi deler på, blant annet renovasjon. Og der det jo startet det store, eller ikke startet, det jo søppelsortering I stor skala. Så det jo noe sånn veldig konkret som alle innbyggerne tror jeg, I hele landet driver med nå. Så jo ikke bare der, men det å få det inn I skole og barnehage tror jeg et veldig sterkt virkemiddel å påvirke barna våre til å bli den aktive parten. For de utrolig flinke til å pushe sine foreldre også til å arrestere dem litt når de ikke tar gode valg og ikke sorterer riktig. Veldig bra. Atle Ottosen, siste mann I panelen, nå har du ventet lenge. Du vareordfører da, I bykommunen Fredrikstad, og det den femte største I Viken I folketall. Flå jo den minste med sånn rundt 1000 I folketall. 1100 kan jeg skryte om. 1100, dere har faktisk litt befolkningsvekst. Det veldig bra. Atle, I mange år så har dere jo I Fredrikstad jobbet veldig målrettet med å få ned utslipp fra transport, som vi jo har hørt liksom den store utslippssektoren. Og det har vært en kombinasjon av pisk og gulrot på den ene siden, og så har det vært, gratis ferge, rimelige bussbilletter, versus bomring og restriktiv parkeringspolitikk. Hvordan har dere klart å få folk med dere på denne omleggingen, lurer jeg på? Ja, det jo 1000 kroner spørsmål, det. Ja. Jeg tenker det at vi har hele tiden vært opptatt av å være tilgjengelig for å svare på ulike spørsmål som innbyggerne har. Så hvis det har vært protesttog mot bompenger, så har vi stilt opp og sagt hvorfor vi velger å gjøre det, uansett hvor upopulært det måtte være. Ja. Det som har vært viktig for oss, for eksempel I bompengesaken, det at vi har prøvd å forklare hvorfor vi gjør det. Det handler jo både om veikapasitet, og det handler om å få ned... at det kollektiv gang og sykkel som skal utgjøre økningen av nullvekstmålet og så videre. Helt riktig. Ja. Vi har jo hatt gratis passering for elbiler. Vi har hatt en ordning hvor familier som har svært lav inntekt har fått en støtteordning I bomringen. Ja.
sånn at... Har det funket, eller? Ja, det har funket, og fordi vi mener at altså, alle disse klimatiltakene må... Altså, folk må oppleve at det rettferdig også. Så vi har hatt en støtteordning på det, og det har fungert bra. Vi har hatt noen protestaksjoner, men det har vært vesentlig færre enn man skulle tro. Okay. Men betyr at folk faktisk ser nytten av tiltakene? Jeg tror det. En annen ting er jo sånn som du sa om parkeringspolitikk, det å ha en restriktiv parkeringspolitikk. Det valgte vi å gjøre i samarbeid med næringslivet i Fredrikstad. Mm. Problemet var at det var billig å stå langs gatene rundt i byen. Og problemet med det var det at de som bare skulle parkere i full fart for å gå inn for å ordne ting, det var jo aldri plass. Nei. Så det ble veldig mye letetrafikk, og det ble veldig mye utslipp i byen. Så vi innførte en restriktiv gateparkering med veldig høy betaling i samarbeid med næringslivet. Det var deres ønske. Ja. Og så fjernet vi også parkering på alle byens torg, og flyttet all parkering inn i parkeringshus, som da foreløpig i hvert fall er gratis for elbiler, og gratis for alle andre etter klokka to. Mm. Det var litt hyl og skrik da vi skulle fjerne parkering på alle torg, men jeg tror nå at svært få ønsker bilene tilbake. Vi har fått fontene på et par av dem, og den første sommeren hvor det var åpent, så gikk butikkene rundt på torget, de gikk tomme for badehåndklær, for da var det unger som skulle bade og kose seg. Så. Og det er en liten ting som betyr noe i det store bildet. Ja. Så at man har politikere som tør å ta noen vanskelige og krevende valg, og tør å stå i det, og tør å forsvare det, og ikke feige ut når det begynner å blåse. Ja. Det tror jeg er viktig, og det tror jeg innbyggerne har respekt for. Ja. Andrew, jeg ser Jamen nikke her. Andrew, hva tenker du når du hører disse to kommunene? Ja, det er altså, som jeg sa i sted, det er mye bra som skjer i kommunene. Alt dette er bare kjempeflott, og vi er jo på vei i en riktigere retning. Og så er det samtidig slik at hver kommune er seg selv nærmest selvfølgelig. Dette med hyttebygging og kanskje strandzonen som bygges ned litt her og der, for det er litt praktisk og det er en del penger å tjene på skatteinntekter og sånt, som gjør at vi må ha et annet forhold til dette med arealplanlegging, kanskje dette med arealnøytralitet som har kommet med i debatten. Og hvis du bygger ned noe her, så må du kompensere der. Ja. Vi kan ikke tillate lenger at det bygges hytter for eksempel på myr. Myr er jo noe av det mest karbonholdige landskapet vi har i Norge. Det er galskap å bygge ned myr. Det er galskap å tillate jordbruk på myr også. Så må vi ikke sant, sørge for at landbruket, industrien og alt det her blir mer klimavennlig gjennom innkjøp, som det har vært snakket om her før i dag. Alt dette er bra, men det går for langsomt selvfølgelig. Det gjør jo ofte det. Og så bare for å si en ting til, også når det gjelder å vekte da, klima, eventuelt natur, når du gjør innkjøp. Der er det ikke sånn at ofte rundt 30% skal det vektes på klima i forhold til andre ting. Kanskje det må opp til 40 for at det skal monne. Mm. Merete, Andrew var jo ganske kritisk til liksom, hytteutbyggingen, og jeg vet at der har dere tatt noen grep i Flå. Fortell litt om det. Altså, dere har fortsatt en plan om at det skal bygges flere nye hytter fremover, men ja, skru på mikrofonen igjen. Du, vi er med i et internasjonalt forskningsprosjekt vedrørende utbygging som skal fremme bærekraftig forvaltning av myr. Ja. Og det er jo da i regi av Høgskolen i Vestlandet, og når det er internasjonalt så er det også da sammen med Wales og Edinburgh, som jo selvfølgelig også har mye myr. Og det her håper vi skal gi oss mulighet til å kunne se hvilke konsekvenser og skader det gir når det bygger på myr, men vi er ute etter de rene fakta. For det er utrolig mye myter og folk som tror. Vi har jo vært i nok av de debattene, så nå søker vi mer kunnskapsbasert arealplanlegging for å ikke gå på naturens tåleevne. Mm. Og i praksis så betyr det at dere ikke har definert eller er i ferd med å definere det området hvor det ikke skal bygges hytter i det hele tatt, eller? Ja, eller Flå er en ganske ung hyttekommune. Vi har overkant av 2000 hytter nå, men vi har satt av, det var jo politikere, angående arealplanleggen, som var veldig tøffe og bestemte for en tid tilbake at det er kun tre områder i kommunen som man skal ha hyttebygging på. Og det gjør jo at du blir selvfølgelig veldig upopulær for den naboen der streken går, og så er det akkurat noen grunneiere som tjener veldig bra på det, men hele tanken er jo for det bærekraftige og miljøvennlige, så da blir det de tre områdene ikke noe annet godkjennes.
Dere representerer jo litt sånn ulike interesser her I panelet, men det lov å bare hive seg innpå. Hjelmen, du ja. Tok utfordringen med en gang, det bra. Ja, nei, altså, det som... jeg blir vel sånn med NO-hatten godt tredd nedover ørene, så, så det vel sånn forventning at jeg skal snakke mye om verdiskaping og den dimensjonen av det. Det ligger selvfølgelig mitt hjerte nært å snakke om. Ja. Men jeg tror den sosiale dimensjonen av bærekraft noe av det som kanskje... Hvis vi ser det at klimaomstilling og det grønne skiftet kommer til å koste, det jo litt sånn tøffere å snakke om nå, ja. Når man har de energiprisene man har. Og det at ulikhet og de debattene der, det noe vi, du nevnte gule vester, det noe som kommer til å gjøre at vi får et grønt engasjement over I gule vester, så det jo det at noen opplever at ikke det ikke blir en rik og, eller en jevn fordeling, og at det blir flere byrder som blir lagt på noen. Og så vel mitt innspill der da, jeg har reist mye rundt I Viken Oslo og kommer fortsatt å jobbe mye for Viken Oslo også I den nye jobben min. Men jeg ser jo på det viktigste bidraget bedriftene kan ha, det jo å skape jobber, kutte utslipp og inkludere flere. Og vi har veldig mange I Norge I dag som utenfor arbeidslivet, som utenfor utdanningsløpet, som på en måte parkert litt på sidelinja, over 600 000 nordmenn, og det jo også sånn, Dette kommer vi til. Dette ikke, det ikke bærekraftig, for å bruke det ordet. Men jeg tror det hvordan vi kan jobbe, for jeg tror den største forskjellen, da, hvis man ser på den sosiale dimensjonen av bærekraft, det jo den beste proxyen. Det på en måte om man har jobb eller ikke. Ja. Så jeg tror det liksom den dimensjonen I det at folk har en jobb å gå til, det har utrolig mye å si for den omstillingen vi skal gjennom. Hvis ikke vi klarer å få til det, så tror jeg vi kommer til å ha mange som hopper av, og som ikke med på, på dette løpet sammen. Så der kjenner jeg I hvert fall bedriftene I Viken og for øvrig I landet veldig opptatt av den dimensjonen av det. At det noe av det viktigste de gjør, det å skape jobber. Og det jo, så skal det selvfølgelig være grønne og sånt, men uten at vi har det fundamentet, så tror jeg det blir mye tøffere å nå disse målene enn hvis vi ikke hadde. Da har Anette og Andrew bedt om replikk på dette, som nettopp handler om den sosiale ulikheten. Hvordan utgjører med den, Anette? Ja, nei, jeg synes det var veldig bra at Hjelm tar det opp, fordi det kanskje noe av det jeg nevner mest når vi rundt og bærekraft blir nevnt, og så I neste setning så kommer klima og miljø. Ja. Og det og det jo, vi jo alle enige om, men... Vi må alltid huske på at det tre bein på denne bærekraften, og det kanskje noe av det jeg nevner mest. Og så tror jeg at altså, alt henger sammen med alt. Men jeg tenker jo at denne klimaomstillingen også en mulighet. Da, for hvis en kommune mye opptatt av klima og miljø, kan skape nye grønne arbeidsplasser og få det til kommunen sin, så slår man jo flere fluer I en smekk, både med den sosiale og den klima- og miljømessige bærekraften. Men det at man seg selv nærmest, og hvis ikke befolkningen og folk med på klimaomstilling og klimatiltak, så feiler man egentlig både på den klima- og miljømessige bærekraften, fordi folk ikke med, og den sosiale bærekraften. Så det en veldig viktig dimensjon å ha med seg. Andrew, jeg vil bare nevne at vi burde jo ha nasjonale politikere som torde å eksperimentere litt mer. For eksempel karbonavgift til fordeling jo noe som brukes I Kanada I en av de delstatene med gode fordelingseffekter. Og det vrir folks på en måte forbruk av det fossile over I det grønne. Og det de som fattigst som tjener mest på det. Vi vet jo at jo rikere du jo mer forbrenner du av CO2. Det ganske enkelt. Og da betaler de, og så går de pengene da til konkrete tiltak da, eller? Nei, du får de I lommeboka di ved at du på en måte handler mer økonomisk riktig da I forhold til det grønne. Ja, interessant. Merete, du bare med deg. Ja, jeg tenker på næringslivet jo nesten enda mer fremme I skotuppa på å tenke bærekraftig med å bruke massiv treproduksjon og oppsirkulert materiale, som jeg har skjønt det heter nå, altså gjenbruk av materialer I hytter og bygging av hus og alt som nå. Så de pusher jo på, de blir jo pushet på av kundene som etterspør det. Og så til slutt så blir også kommunen med. Vi jo kanskje ikke like fremme I sko som næringslivet, men jeg må si at de har vært flinke til å kaste seg på. Men kommunene spiller en viktig rolle, og det bedriftene sier til oss, det still krav. Still krav til bedriftene, når man gjør offentlig innkjøp, still krav, jeg skjønner det har vært tema I dag også, men
Man skulle noen ville tro kanskje at bedriften ville ha minst mulig krav. Nei, de vil konkurrere. De vil være best, og de har en tro på at deres løsning, deres tjeneste, deres produkt, det bedre enn konkurrentene, så da de villige til å satse på det. Så still krav, så vil, og det som gjør meg litt optimist da, i dette jo at jeg helt overbevist om at det skal lønne seg å satse grønt. Og det jo når business skjønner at det lønner seg å satse grønt, da tror jeg vi har kommet et stykke på vei. Det har dessverre tatt alt for lang tid. Det jo tragisk å se på de der grafene som viser at vi har mistet 50 år. Hvor lenge det sånn Kyoto, vi snakket om at ja, klima viktig og sånn, så har vi mistet så mye tid. Men nå begynner den snømannen å rulle, og hvis det ligger business i det, så har jeg tro på at det kommer til å rulle litt fortere. Men da må alle stille krav og sette tydelige krav på klima og miljø og bærekraft. Atle og så Johan. Ja, næringslivet jo veldig opptatt av å være miljøvennlig, som du sier. Det jo et stort konkurransefortrinn. Ja. Her for en uke siden så var jeg med på et møte med transportnæringen i Fredrikstad-distriktet, som da får da en overgang fra fossil til biogass eller elektrisitet. Mm. Og det var mange der som var interessert og fortalte hvorfor det var viktig for dem. Men det jeg tenker veldig viktig for oss da, overfor innbyggerne, det at ikke debatten, klimadebatten kan ofte bli preget litt sånn dere blir oppfattet som litt sånn klimaskam for de som okay. ikke akkurat A4 eller gjør akkurat sånn som mange forventer at man skal gjøre. Når du sier noen, altså... Nei, men altså det sånn, hvis du ikke har elbil, så gjør du noe feil, eller, men, altså, men at holdningen... Men da hjelper det jo ikke å ha bil i det hele tatt, kanskje da? Nei, men altså, kanskje du kan si det at det helt greit at du har den bilen din, men neste gang kanskje du kan vurdere å kjøpe en elbil. Mm. Men det må gjøres på en sånn måte at vi får befolkningen med på de vanskelige og krevende... For det ikke sånn at alle kan kjøpe seg en elbil i morgen, selv om det billigere eller å bruke, eller å... Og parkere med, men at ja, kanskje, bruk den bilen du har, men neste gang så kanskje du kan vurdere å gjøre, kjøpe en mer miljøvennlig alternativ. Mm. Men det jeg glemte å si i sted var det at da vi innførte bomring i Fredrikstad, så kjørte vi også et prøveprosjekt med gratis buss på samme strekningen. Og det fungerte kjempebra. Jeg tror det var en økning på 67%. Og etter den prøveperioden var over, så ble det da videreført med vesentlig lavere busspriser og billigere månedskort. Så det funker hvis vi ikke bare bruker pisk, men at vi bruker gulrot også. Ja. Men vi må få folk med på laget, og så kommer det til å bli mye mer klimaprat, og ikke mindre i fremtiden. Og så må vel kanskje folk tåle at det faktisk koster litt. Altså sånn for en selv, ikke nødvendigvis bare i rene penger. Johan, før du får ordet, så er det også et spørsmål til deg her, om du kan si litt grann mer om hvordan FHI jobber med klimaspørsmål når det gjelder folkehelseperspektivet i omstillingen. Nei, altså først og fremst så jo dette en ganske ny satsning fra vår side. Ja. Så vi fremdeles litt i den fasen at vi prøver å gå opp grensene og se litt hva vår rolle skal være på feltet. Jeg tror det veldig viktig for dere, vi driver mye service til kommuner og fylkeskommuner rundt omkring på, i landet på andre miljørelaterte spørsmål og helsefeltet. Men jeg tror det veldig viktig for at vi også får innspill fra dere om hva dere trenger og hva dere ser dere har behov for i forhold til hva bør være Folkehelseinstituttets rolle. Mye handler jo om at klima endrer påvirkninger av miljøfaktorer vi allerede kjenner ganske godt. Temperatur en ting, men det har effekter på luftforurensning, det har effekter på fuktproblematikk i bygninger, inneklima, altså det er ganske mye. Vi har ganske mye kompetanse på disse miljøfaktorene som kan påvirkes av klima, men dette handler jo litt om å forstå hvordan disse dette vil utvikle seg over tid, og få gode prognoser. Og så forsterkes vel kanskje forskjellen også da? Det er vel noe av det dere ser, de sosiale forskjellene. Ja, og så handler det jo litt også om hvilke tiltak vi gjør. En ting var replikken min egentlig gikk litt på dette med likhet her, og at vi må passe på at ikke klimatiltak fører til en forskyvning i økonomisk status og større forskjeller i Norge, for vi vet jo at selv i Norge som har så god økonomi, så ser vi klare sammenhenger mellom helse og inntekt og utdanningsnivå. Men det er også en rekke andre tiltak, ikke sant, som vi har gjort og som vi kanskje kommer til å gjøre som blir viktig for klima, men som har indirekte effekter på helse. Først, feilen vi gjorde var jo dieselbiler, som vi favoriserte dieselbiler voldsomt før tilstrekkelig renseteknologi var på plass, og så fikk vi mye problemer med både NO2 og svevestøv i mange byer, også i Norge.
Vindturbiner har blitt et hett tema. Vi har hatt masse saksbehandlinger, støy og plager fra vindturbiner, også lenge før man prøvde å få på plass et planverk. Jeg må nesten stoppe det litt, Johan, fordi at jeg ser klokka løper litt fra oss. Og jeg har lyst til å gi dere bare noen få sekunder hver til å avslutte. Da ønsker jeg at dere tre, som ikke er politikerne i panelet, skal få lov til å si noe om hva slags forventninger dere har til de politiske nivåene som er representert her, altså kommune og fylkeskommune. Hva er liksom de viktigste, eller det viktigste grepet, eventuelt de tre viktigste, dere tenker at nå må de ta, for at denne omstillingen virkelig skal skyte fart, og det må settes noen klare mål. Andrew, du har tenkt masse på dette, det er jeg helt sikker på. Jeg må bare si først at på en måte har både Folkehelseinstituttet og KS og andre også et ansvar i den nasjonale debatten. Altså nå skal Stortinget til våren debattere Wisting-feltet oppe i nord, 300 kilometer nord for Hammerfest. Galskap å gi konsentrasjon til noe sånt, ligger og skraper iskanten, vil være med å forverre alles helse, mindre is og alt det her. Det skal altså norske politikere sannsynligvis vedta, sannsynligvis. Og så din oppfordring til det kommunale og det fylkeskommunale. Nettopp. Nei, jeg sier hold frem som dere stevner. Altså, på meg virker det som om dere er på god vei i en riktig retning, og det å få til på en måte klimabudsjett og arealregnskap er to av de viktigste virkemidlene som vi bare må finpusse videre. Ingen av oss vet helt hvordan vi skal gjøre det i praksis ennå, men Trondheim og Hamar og et par, og Oslo selvfølgelig ligger jo langt fremme. Det kommer jo internasjonale delegasjoner til Oslo for å lære av Oslo når det gjelder klimabudgetering. Så der kan Norge selge inn god kompetanse til resten av verden, og det er bare å fortsette med. Takk skal du ha. Jamen? Da skal jeg prøve å være kort. Tre ting på det nasjonale nivået, og det er fordi mange av dere snakker jo med stortingspolitikere og kommer til å ende opp kanskje på Stortinget, hva vet jeg, men til det nasjonale nivået så må vi bli enige om som nasjon hva vi ønsker å satse på som vårt bidrag til det grønne skiftet. Så det å finne ut hva som våre konkurransefortrinn, hvilke næringer vi skal satse på, det ligger liksom til det nasjonale nivået. Til fylkeskommunen så synes jeg jo dette vi skal gjøre nå med bærekraftsløftet Viken, kjempespennende. Ikke, altså still krav til også, dette må vi få til. Kartlegge mulighetene og se om vi kan få noen businessmuligheter. Og til kommunene, still krav til bedriftene, men vi trenger ikke nødvendigvis å ha forskjellige krav fra kommune til kommune. Still krav, bruk det sånn at bedriftene kan legge inn tilbud i flere kommuner og få de beste løsningene fram. Det er det dere kan bidra til. Så det var en på hver, det. Takk skal du ha. Jeg var godt for deg, ja. Johan. Jeg vet ikke om jeg har en liste på tre punkter. Jeg synes også at veldig mye, det gjøres veldig mye riktig og veldig mye godt i kommunene. Jeg tror mange byer har blitt nesten motorer i å drive dette fremover. Men jeg tenker det med arealplanlegging er ekstremt viktig. Vi bygger og planlegger for 50 og 100 år frem i tid. Så man må huske at det er et annet klimascenario som ligger der fremme, sånn at det tas inn når man utvikler byer og tettsteder. Også huske å tenke gjennom mulige helsekonsekvenser av fortetning som kan gi mer støy eller mer og sånne ting. Det finnes andre aspekter her, sånn at vi ikke gjør noe feil. Ja. For konsekvenserne blir så store, og det så tungt, og vi skal ikke ha så mange sånne, flere sånne dieselbilskandaler på før dette her kommer litt feil ut, ikke sant? Men dere er klare til å være i dialog i alle fall med kommunene. Ja, og ta kontakt med oss. Ikke sant? Veldig bra. Da har dere sett Johan Øvrevik er dette altså. Og så er det til det politiske leddet. Da venter vi jo selvfølgelig på noen ikke bare løfter, men noen liksom konkrete tiltaksgrep. Altså, det har vært snakket mye om samarbeid, hvor viktig det er. Det er et ønske om å kunne opprettholde dette samarbeidet, selv om Viken oppløses. Så det ønsket fra dere tre er litt sånn, hva er liksom nummer én pri for dere nå? Og så har jeg lyst til at dere skal si litt om liksom, hva dere tenker om dette med klimasats. Dere representerer jo alle tre, de to regjeringspartiene. Så da tenker jeg, ja, hva skjedde der egentlig? Men ok. Anette? Ja, jeg kan dessverre ikke svare på hva som skjedde der. Men jeg vet, du lurte litt, du også. Jeg lurte litt, jeg også. Ja. Men jeg kan i hvert fall si at jeg skal snakke med alle SV-erne jeg kjenner. Ja. For å si det enkelt. Ellers så er det jo,
altså det jeg sitter og tenker på jo at på klima for å nå klimamålet og for å få til en vellykket klimaomstilling så det jo litt sånn alle bekker små opplegg så det er ikke bare én ting vi nødt til å gjøre men vi nødt til å gjøre veldig mange ting samtidig i riktig retning. Og jeg synes jo at det nevnt flere viktige ting her, arealplanlegging. Og jeg bare trekker fram planarbeidet i fylkeskommunen igjen. Og det med at vi nå implementerer bærekraftsmålene i all planlegging som både vi gjør i fylkeskommunen, men også som nå kommunene gjør, det innmari riktig. Det å kunne se konsekvensene på alle de tre bærekraftsdimensjonene i vedtak og planer vi legger. Og se på hvordan vi i fylkeskommunen kan da samarbeide med og veilede kommunene på å ta gode valg både når det kommer til arealplanlegging, men også om det på andre deler av klimaomstillingen som vi kan jobbe sammen om. Veldig bra. Og det jo en fin listepasning til dere to da, Merete og Atle. Merete først. Hva er det du bretter opp ærmene for nå når du drar hjem i overmiddag? Jeg vil bare gi en skikkelig stor oppfordring til alle å bruke Klimaviken. Prosjektet, at det ligger så mye prosjektbinder der som en veldig hjelp for kommunene å kunne sette i gang med prosjekter og få både veiledning og støtte på å få fokuset på. Vi synes det kanskje litt sånn, jeg vet ikke helt hvordan vi skal håndtere det, men Klimaviken, hvem vet det. Så ta kontakt med dem og les litt på deres nettsider når det kommer, så blir det veldig god veiledning der. Det vil jeg anbefale. Takk skal du ha, Merete og Atle til slutt. Ja, nei, jeg tenker det som også blir sagt, jeg veldig enig i det som blir sagt, men også knyttet til dette her med arealforvaltning, for det er jo sånn som Fredrikstad en stor kommune, som en sammenslåing av tidligere kommuner, så alle de tidligere kommunene hadde sånne lokalsenter, og det sikkert mange kommuner som har det sånn. Men vi har i hvert fall i vår arealplan nå vedtatt at 60% skal bygges innenfor sentrum i Fredrikstad. Og det er jo krevende å forklare de som helst vil bygge, altså vi skal ikke ha sånn eplehagebygging rundt i, altså veldig, veldig lite. Men det å også legge til rette for at folk kan etablere seg i nærheten av kollektivknutepunkter, sånne type ting, tenker jeg veldig viktig, og at kommunen bruker innkjøpsmakten sitt og setter krav til hva slags tjenester vi skal motta, og hvordan de blir lagd og fraktet til oss. Ja. Og snakk med folk og få de med på laget, hvis ikke så hjelper de ikke. Nei. Veldig gode poenger. Tusen takk skal dere ha alle sammen. Andrew Koglund, Jermen Løyning, Johan Øvrevik, Anette Råkil, Merete Ganderud og Atle Ottesen. Takk skal dere ha. Og da... litt sånn på overtid, så nærmer vi oss nå avslutningen på dag 1, og om ikke så alt for lenge, så skal de aller fleste av dere som her nå ut på studietur. Så her kommer det litt viktig informasjon. I shall say this only once. 15.30, det altså om 12 minutter, det klokkeslettet som dere nå må peile dere inn mot, og det gjelder alle sammen. De som skal på byvandring i Drammen sentrum, de møter utenfor hovedinngangen til hotellet presis 15.30. Turen den tar utgangspunkt i den klimavennlige byen, et godt sted å leve. Og hvis du som sitter nå i salen tenker at jeg tror ikke jeg meldte meg på noen studietur, det var skikkelig dumt, jeg har lyst til å bli med allikevel, så er det denne turen du kan få lov til å bli med på, fordi de andre turene fulltegnet. Så hvis du spør pent, for eksempel Fanny, så tror jeg hun sier ja til at du kan få lov til å bli med på tur i byen. Dere som skal til Fjell skole og Geotermos vil først få en introduksjon til dette prosjektet her på hotellet. Dere skal møte opp i grupperom spor 6. Jeg tror kanskje det til og med heter spor 6, spor 7. Det ut her og til venstre, på venstre side. Der det en felles introduksjon til prosjektet, og så blir det felles avreise etter hvert. Oppmøtet der også 15.30. Så det en buss som skal ta folk til Lindum og biogassanlegget der. Den står klar utenfor hotellet faktisk allerede nå, og den kjører presis 15.30. Så pass på å komme deg ombord i bussen. Ta med litt mat underveis. Signe,
som reiser seg opp. Der Signe! Hun skal være med dit, så det bare følge etter henne. Hvis du ikke ser henne, sjekk bussen. Da er det liksom tett før avreise. Men felles for alle er egentlig en anbefaling å ta med litt å spise underveis, for det er jo ikke middag før klokken 19.00 for de som skal være med hele veien, så det er greit å ha litt grann å gå på. Da ønsker jeg dere god tur, fortsatt god konferanse, kos dere i morgen. Tusen takk for meg.